Absolutt. Ja. Jeg skapte Jon Hustad. Oi, det en bra start. Ja. Ære være hans minne, for å bare si det først. Og det var forferdelig, og en forferdelig tragedie som var like sjokkerende og uventet for meg som alle andre, egentlig. Men la nå det ligge. Nei, altså, grunnen til at jeg sier at jeg skapte Jon Hustad er jo at for 1000 år siden så var jeg redaktør i dette obskure, lille, nynorsk tidsskriftet Syn og Seng. Og vi fikk jo, det var ikke veldig masse bra ting som ramlet inn vår vei da, så vi kunne ikke være kresende på bidrag og sånn, men så kom det en sånn underlig tekst seglende, som min redaksjonssekretær den gangen mente var helt håpløst og helt forferdelig, for en helt ukjent lektor, frustrert, sint lektor i Nord-Norge, ja. Som hadde rablet ned noen skriverier om hvor elendig norsk skole var, ikke sant? Ja. Og undervis... Ja. Så gjorde jeg... Og han, redaksjonssekretæren min, han var jo litt mer sånn... Ja, la oss si, sånn vanlig, sen-68-er, radikal, liberal, litt hipsteraktig og litt sånn. Ja. Så han synes at dette her var bare helt pyton og helt elendig og sånn. Men jeg synes jo jeg senset noe i den der rotete, rablete teksten som var kommet til, for denne ukjente lektoren. Ja. Så tok jeg og ringte han og gjorde en test. Er du villig til å gå enda mye lenger enn det du antyder i teksten? Og jeg får et kontant svar på sunnmørsk. Ja! Og det var mitt første møte med Jon Hustad. Så jævlig bra. Og han gikk ikke bare ett steg lenger, han gikk the whole fucking way. Ja. Og det var begynnelsen på Jon Hustads karriere som en offentlig intellektuell. Han var bare så... Han var en frustrert, lei, ukjent lektor i Nord-Norge med sin nyutdannet legekone, Ingvild Heier. Og så flytter de til Oslo, og Jon i best, han tar jo over hele mitt nettverk da, for på den tiden der så var jeg sånn, la oss kalle meg mikrokjendis da. Altså, kunstnernes hus, dette var enda de glade happy days fra 90-tallet. Mm. Kunstnernes hus på en god fredag på 2000 var en, alle var der. Fra Trond Giske til Kjetil Rollnes, ikke sant? Ja. Den gang Kjetil Rollnes var enda mer nesten rockestjerne i utseende, og nå har jo alderen tatt han også litt, men han er jo fremdeles uforskammet, spreker, pen og kjekk da, med alle disse skiturene sine i Nordmarka. Veldig hyggelig fyr forresten, Kjetil Rollnes. Absolutt. Men alle var der, og i dette universet så bare tok Jon Hustad over. Og så begynte han sin journalistiske karriere da, gjennom Klassekampen og så videre, og så videre, og så videre. Så dette kontante svaret, ja, på at jeg går lenger enn langt, det var liksom hans program. Ja, men hva var det som gjorde Jon Hustad så spesiell? Og det kan du jo se i sosiale medier, altså selv hans meningsmotstander, og at det er sånn, man skjønte vel ikke liksom helt før han var borte hva man egentlig har mistet som av en norsk frilansjournalist av det kalibret der? Jeg tror det er helt rett det du sier. Altså det er en kombinasjon av noe veldig sånn gammelt. Altså han er nesten litt sånn journalist i her Sørebø-tradisjonen, ikke sant? Altså denne... flåghvite fra bygda som er hardtslående og har full integritet, ikke sant? Uncorruptible, på en måte. Og evnen, du kan si at det er mye å si om det med å ha høyere utdanning hvis du er journalist og sånt, men du kan i hvert fall i gode stunder da ha en styrke og en evne til å se gjennom bullshit og spin og alt det der greiene der. Mm. Og der var Jon helt uovertruffen. Så hadde han dette litt sånne uvørende, maskuline, sunnmørske ved seg, at
han likte å kødde og tulle. Samtidig så han var en veldig, egentlig sånn innerst inne, en veldig varm, snill person, klok mann. Det ikke så mange som vet. Eller som, det gikk opp for meg da jeg var I begravelsen hans, helt utrolig fin begravelse, og fikk høre de historiene fra familie og gamle kollegaer, hvilken utrolig god far, og hvilken myk mann, men hvor sånn knallhardt yttre han hadde mot omverdenen. Det tror jeg helt rett. Det sånn, altså jeg tok aldri, for jeg orker liksom ikke å drive og krangle og diskutere så mye sånn politikk og slike ting, så jeg tok alltid Jon med en klype salt med alle hans, altså jeg så på han som en, også som en slags performanceartist. Mm. Altså mellom oss var vi begge performanceartister på den måten, slik at det var masse drøye og store ord og slik, men det jo slik den på en måte denne gamle, det gode gamle Norge som jeg liker å tenke på. Altså når vi var både uskyldige og frimodige. Ja. Og det har vi mistet, tror jeg. Så vi ikke så charmerende lenger som vi var. Jeg tror utlendinger så på det, oss på den måten der, at det noen litt sånne raringer som egentlig var gode på botten og snille, men også frimodige og intelligente og på en måte sånn. Nå vi nok blitt djup amerikaniserte på en slik måte at vi på vei mot opioidkrisen I det indre av Amerika. Mm. Men vi har blitt myke amerikanere, for det her kommer vi sikkert til senere, men har vi egentlig noe særlig forsvarsvilje, krigsvilje, noe vilje I oss lengre nordmann I dag til å stå opp for seg selv og virkelig liksom, stå for landet sitt? Ja, jeg har naturligvis like lite godt svar på det som deg og alle andre, men jeg tviler egentlig på det. Man har ikke språk, man har ikke den, og det litt av den, det som var litt av tanken I den bokprosjektet mitt også, at når jeg stiller litt sånn der, ja, 1920-talls mellomkrigstidsaktige spørsmålet, jeg en død hund eller en fallen kriger, som en singel, barnløs mann I det 21. århundre, over middelalderen, altså I min generasjon, altså jeg var en veldig ung mann I muren fall, og så disse 30 årene etterpå, så det litt, så har det noe med dette å gjøre at Vi er alle sammen blitt flyktninger mentalt. Altså vi kan alle sammen tenke tanken at det, som de jødene gjorde en gang I tiden I de gamle diaspora, sy edelstenene inn I frakkefôret, ta med deg dine kjære, finn et godt sted og vente stormene gått over. Og hvorfor skulle jeg egentlig forsvare eller dø for Norge? Skal jeg liksom dø for NAV og Espen Barth Eide? Altså det altså jeg klarer ikke helt å... Nei, jeg har ikke den. Altså, jeg er blitt Thomas Hylland Eriksen, jeg også, på en måte. Jeg husker han veldig godt som sint ung mann den gangen vi var I Nordisk Sommeruniversitet. Glagutten for Tønsberg, bunad det ikke ekte, vet du. Sant? Altså, han hadde liksom den tidlige, sånne 90-tals, litt sånn bohemaktige dekonstruksjon av det nasjonale og alt det der. Mhm. Og da var jeg liksom da bygdeflågvite som skulle være for nasjon. Det var rollefordelingen mellom meg og Thomas Hylland Eriksen den gangen. Mm-hmm. Når vi var I Europakretsen, der nevnte Espen Barth Eide og Iver B. Neumann var, og da var de alle sammen, både unge og vakre og sinte menn, ikke sant? Så alle sammen. Og fantastisk flinke, det må jeg også si. Men nå jeg blitt også litt sånn, jeg merker på meg selv at jeg klarer nesten ikke å se Dagsrevyen. Mm. Det en lidelse å se Nytt på Nytt. Nytt på Nytt blitt helt... Det det mest, kan du si, det mest sånn, interessante programmet fra NRK. Bård Tufte Johansen, som en gang... Han jo min generasjon. En gang I tida så var jo han... Han jo kompisen til Harald Eia. Han var en ironiker. Jeg så... Hvis du ser I dag, ikke sant, det ute I vår hage og disse programmene I laget. Nå han sånn sint refser på en måte på I NRK. Så det et veldig sinne og en harme, og de, sant, og de har veldig klar skurkefordeling og sånn, slik at
denne, altså denne, denne staten mer og mer framand for meg, altså. Jeg jo liksom utenfor dette her, da. Så, nei. Men hva har du ment med nytt på nytt, altså at programmet en gang i tiden hadde en brodd og hadde en neutralitet og en tverrpolitisk et snitt som nå bare har blitt enda mer NRK-sk og trygt og safe og man skuler litt mot høyresiden? Altså, du trenger ikke være noen veldig stor sånn ideologikritiker eller for å se den underliggende tegningen når det gjelder liksom nytt på nytt. Det ikke spesielt morsomt lenger. Og det jeg mente med, altså Bård Tufte, da tenker jeg på hans fortid som komiker i lag med Harald Eia, som jeg hadde stor sans for, og som jeg identifiserte meg ganske bra med den gangen. Men jeg hadde faktisk her om dagen en diskusjon med en dyktig forretningsadvokat, som sa at hvis vi hadde hatt brittisk injurielovgivning i Norge i dag, så kunne Søviknes ha saksøkt NRK og Nytt på Nytt for millioner. Fordi at jeg tror jeg ikke tar feil hvis jeg nå har, jeg tror jeg har registrert 2-3 ganger at de har hengt ut, altså, ja, the usual suspects er jo ikke overraskende da. Det er Sindre Finnes og det er Trond Giske og alle disse skurkene da, liksom, ikke sant, i dette universet. Men det som er det mest opprørende, som jeg ikke har sett noen har skrevet eller tatt tak i, de beskylder faktisk Søviknes for å være voldtektsforbryter på en statens riksdekkende kanal i beste sendetid. Hvilket program var det? Nytt på Nytt. Altså, de sier at han da, som de tøyser bort, at han hadde et forhold til, eller holdt på med 16-åring? Ja, nei, de er liksom, de, altså de sier, altså nå kan ikke jeg sitte her med, jeg har ikke hele backupen her, med, men jeg tror nå 3 ganger tror jeg har registrert at de nærmest da i direkte tale sier at Søviknes er en voldtektsforbryter. Og det, altså hadde dette vært i Storbritannia, og jeg apropos den samtalen jeg hadde med denne advokaten, da hadde det vært en gigantisk skandale. Da hadde det vært et søksmål her for at evigheten, altså. Men, så hvorfor er det, skjer ikke det i Norge da? Ja, det er et veldig godt spørsmål. Fordi at det viser denne blandingen av en slags perfekt blanding av naivitet, kynisme og, la oss kalle det, naiv grusomhet, som kjennetegner mye av denne norske mentaliteten. Da. Altså, fordi at en er liksom så ureflektert sikker på å være på de godes side, på rett side, så det er jo på en måte småbyen og bygdedyret og det lille, tette samfunnets moral, da, på en måte, så gjør det mulig og komme med veldig alvorlige beskyldninger mot en, uten å vite noen. Jeg er helt sikker på at ingen av deg på nytt vet eller noe særlig om Søviknes, det gjør ikke jeg heller forresten, men de vet liksom bare at han er en sånn høyreorientert hvit mann, ikke sant, som har sikkert gjort noe galt på en måte, og det holder. Men det er jo en veldig alvorlig beskyldning å komme at NRK kan, det er jo, altså NRK kan liksom gå god for slike ting. Det er veldig rart. Ja, det er pussig. Jeg er jo ikke sikker på, har det skjedd flere ganger Nytt på Nytt? Du er sikker på det? At det er, eller et sånt type et engangstilfelle som har? Nei, det er flere ganger. Altså, det er flere ganger de har gjort det. Altså, de har liksom, altså det, de opererer som om det er en slags vedtatt offentlig sannhet at denne mannen som faktisk har en ledende politisk rolle i norske samfunn, ordfører for en stor kommune, at han har gjort seg skyldig i et veldig alvorlig altså strafferettslig brudd. Er det en sånn type for politikere da å bedre å bare la disse tingene gå? Jeg aner ikke, jeg vet ikke, men jeg innbiller meg at han og hans rådgivere har gått noen runder og lurt på hva de skal gjøre med dette her.
Og så har de helt sikkert konkludert med at sånn som det, Norge er laget og skrudd sammen, så vil det å prøve dette her i noe sånn rettslig, det vil bare lage mer skade og mer problem. Jeg er helt sikker på at de har tenkt sånne tanker. Fordi det er jo den her, jeg kaller det for omdømmesjuken, høres det her ut som at man, ok, dette et humorinnslag, og de som ikke kan tåle litt humor, de vil først se dårlig ut, og hvis man da altså misslykkes i den her kampen, hvis man går mot selveste NRK, så vil man få en omdømmeskrape bare der igjen, og det hele saken vil komme opp på nytt igjen, og de vil begynne å intervjue jenta, og så videre, ikke sant? Det er masse nedsider her da. Helt sikkert sånne vurderinger som har blitt gjort. Ja. Og de er riktige også. Men det er plutselig ikke sant, det er det som du sier, at det er at NRK, ikke sant, at det er der, man skulle tro, er det et sted man skulle servere trygg humor, eller trygge ting som er liksom forankret helt opp til toppen. Det er ofte NRK du ser disse tingene her skli litt ut, mens man skulle tro at det kanskje var i en liten typ podcast som det her da, eller i et lite kommersielt humorprogram på en eller annen kanal eller en annen plattform, at det er der disse tingene altså skjer da, men det er gjerne, altså, det er noe med, tror jeg, altså veldig mange, spesielt når det kommer til komikere og kulturpersonligheter som tar, de vet de har, jeg tror underbevisst de har tryggheten til å si drøye ting, personlige meninger, uten at de trenger å stå til ansvar for det. For det er et eller annet, det er et stillingsvern du har i NRK i ryggen, sånn som hvis du forsnakker deg på luften om du skal være jøder i Israel, eller hva det er, så kommer det en av mellomledere inn og så forklarer at ja, vi har tatt opp i dette en personalsak og så videre, og så er det. Du slipper å stå til ansvar for det. Hvis jeg sier et eller annet fullstendig feil her, eller en gjest her, så må vi jo må man enten velge å ikke bare holde helt kjeft om det, men få masse pep. Man må stå til ansvar for det man sier da. Det er kanskje ikke samme tilfelle med en så stor arbeidsgiver i NRK i ryggen. Nei, og det mest fascinerende med disse eksemplene her er jo at det er en slags ureflektert moralisme da. Altså de har ikke den tryggheten som de gamle kristne konservative hadde en gang i tiden, sant? For de kjenner, det er en slags sånn, litt sånn søpplete, gammel, utdatert kulturradikalisme som går på tomgang da. Og da har jeg noen veldig sånne klare, det er akkurat som svenske krimromaner opererer med denne urskurken, som er en sånn tweedkledd, kvitt, patriarkalsk, kampradlignende fascist et eller annet sted inni, som står bak det hele da, på en måte. Som et sånn ondt subjekt, på en måte. Stig Larsson, det. Stig Larsson, ikke sant? Og denne Stig Larsson-ideologien styrer jo da også NRK, da, for der journalistene vil se på seg selv. Men de er for late og uutdannet til å være ordentlig intellektuelle, så de er liksom IKEA-varianten av kritisk intellektuelle, og da lander de på en litt sånn merkelig, gammel, utdatert kulturradikalisme, venstrisme fra 70-tallet eller noe sånt da. Og så har de liksom ikke oppdatert eller oppgradert softwaren sin, og da skjønner de heller ikke at de kan plutselig bli veldig grusomme og ganske sånn natige og unforgiving på en måte i mye av det de presenterer. Så jeg tror det er, jeg tror du har helt rett i det, altså, at NRK er, de kan slippe unna med veldig mye merkelige ting. Altså de både liksom gammel kulturradikalisme, men de er også en slags sånn seksualmagikere. Altså, jeg så det der ungdomsprogrammet, eller barneprogrammet, for da er liksom den hårsyltynne legitimeringen er at dette med kropp er sunt, og vi må jo tørre å snakke om ting og sånn. Da står det en masse godt voksne mennesker, helt nakne, og så er det en sånn, jeg personlig orker ikke se det engang. Og så er det noen sånne unge som biter tennene sammen, og tappert skal liksom stille saklige spørsmål til dette, disse voksne, nakne menneskene som står. Jeg måtte klype meg selv i armen. Altså, hva er det jeg ser? Jeg tror det er et av disse her barne- og ungdomsprogrammene. Til NRK. Slik at, og da får du denne perfekt blanding av litt sånn
gammel sånn kulturradikalisme, ja, ingenting, intet menneskelig fremmed for oss, og kropp sunt, og vi må snakke om det, og alle kan være, sånn. Så de har liksom den. Og så det en naken, litt sånn brutal pornologikk i det hele, under det hele. Se, de er nakne, ikke sant? De er nakne på TV. Det liksom sånn, Se og hør i gamle dager, ikke sant? Når de skulle de lage, de hadde jo en egen sånn sjanger, du lager sånne, nå vi på lag med et veldig ressurssvagt par som har gått gjennom en forferdelig katastrofe. Og så det nesten som du ser bildene, de liksom sånn kirurgiske, sånne kjøttaktige bilder, altså sånn, for, de, for under teksten da hele tiden at offet, de helvete for noen idioter disse her egentlig er da. Det klart at de må ha, ja, hva nå enn denne tragedien gikk ut på da. Og så har de fått, så det noe sånn nitrist mørkt over den der, disse her, de skal liksom være på lag med offeret, og så det uthenging naturligvis på samme tid. USA har, kjenner vel alle det, altså er true crime, det jo true crime-sjangeren, ikke det? Mm. Den heter det. Men det med uthenging har jeg reagert på, altså der, og der er sånn, der skal, så synes jeg NRK skal tas alle, har det samme TV 2 og VG og alt, men jeg synes det er NRK det fleste gang ofte, og det er sånn gjerne unge programmer som skal reflektere noen, kanskje da unge mennesker som gjør noe helt abnormt i forhold til samfunnet, kanskje. Jeg husker også det har vært saker hvor de har intervjuet, der snakker vi unge mennesker mellom 18 og 23 da, ish, som da for eksempel tror at de er en katt, eller lever i et liv med i polygami, og så merker vi bare sånn, ok, i utgangspunktet høres dette sånn overordnet ut greit nok, men når du møter personen, så får du en sånn lei følelse at burde ikke disse menneskene her være beskyttet for seg selv? Og det er jo et jævla viktig vær varsom plakatprinsipp, det der med å verne om personer som ikke er i stand til å kanskje se seg selv utenifra, som kanskje ikke er tjent med å stille opp på disse sakene her. Der er det sånn en klikkfristelse som ligger i bunn, som er nesten sånn... Ja, pornologikk, på en måte. Ja, sosial pornografi er jo også sånn... Og den der, å ha den gode ideen med noe ordentlig juicy sosial pornografi, som du vet kommer til å treffe godt, nei, den er vanskelig å la ligge. Nei, altså... Når jeg har vært på Voss, jeg hadde vanligvis hadde jeg ikke drivet og sett noe særlig på NRK, for jeg har, men når jeg har vært på Voss, så har jeg liksom, ja, blitt sittende der som en NRK-sjåer på en måte, og gjort meg disse tankene da, om, om altså det er også, det er så forutsigbart også, ikke sant? De har en lite eksempel. De hadde en sånn reportasje om ja, ungdomsidretter og fotball og sånn. Men så er det helt tydelig at i stedet for bare å lage en veldig sånn vanlig, hyggelig, morsom reportasje om fotballsesongen som har startet og sånn, så finner de en overgrepssak da. Og de kan ikke slippe den, ikke sant? Da har de et langt, langt innslag med at dette med trenere som kanskje er pedofile eller som gjør overgrep mot sånn. Og det ødelegger det som skulle være denne glade, optimistiske reportasjen om at nå er fotballsesongen begynt og sånn. Nei, de må ha dette altfor lange innslaget da, om overgrep, trenere som gjør seg skyldig i overgrep og sånt, ikke sant? I barne- og ungdomsidretten. Så de har en sånn Som fluer på sånn sår, ikke sant? De er sånn kjøttfluer, altså de går, det er helt enkelt å lese hvordan mindsetet til de som lager programmene til NRK er da. Du kan nesten, altså hvis du hadde vært litt sånn Thomas Seltzer, så kunne du sikkert ha manipulert denne sosialpornografiske logikken deres da. Men hva synes du er bra ting som foregår innenfor NRKs murer? Nei, altså de har jo ennå mye av det gamle, men du kan si at det som du nevnte i sted, altså Erik By, NRK er borte, altså denne altså de prøver jo, men de får det ikke til, ikke engang i juleprogrammene, å lage, få en sånn lun, den lune, gamle, gode, samlende rikskringkasteren stemning, heim i Stova, på en måte,
Det eneste, merkelig nok, som fungerer, synes jeg Lars Monsen. Og det en lettelse, når jeg har sett på disse NRK-programmene som har dette her, ja, dette sosialpornografiske, feminiserte mindsetet som går som sånne fluer mot, mot alles kjøttsår, da, så det helt fantastisk å bare høre Lars Monsen som ikke snakker om noe som se på den toppen der borte, nå skal vi gå opp der. Og så sier han ikke noe mer på en god stund. Og det herlig. Mm. Det herlig at han men han også prøvde de å presse på med de siste sesongene, sant? At det skulle være noen litt sånne rare, outrerte personer som skulle liksom være på tur med Lars. For det var ikke godt nok det at han bare er på tur. Nei, du skal ha motsetning, vet du. Det er sånn evig greie i radio også. Det er sånn at du skal sette opp to programledere mot hverandre. Det skal være helt forskjellig. Mm. Hvis de ikke er forskjellige, så må du i hvert fall spille litt forskjellig. Mm. At de stemmer forskjellige politiske partier, at du skal lage mest mulig konflikt da, mellom personer. Det lager en spennende dynamikk på skjermen. Nei, Lars Monsen er det eneste. Åh... Eneste jeg kan slappe av, han er jo like gammel som meg da, han er litt samme type, som det. Endelig kan jeg få fred, ikke sant? For du har liksom, du får, Lindmo og alle disse her, de kryper, de vil inn i sjela di, ikke sant? Og det er slitsomt. Men hva med, vi snakket litt om hva som stått til ansvar for hva man sier og leverer og den type ting, og en som virkelig gjør det og tar selvkritikk rett som det er jo Fredrik Solvang. Som jeg sånn sier når han lagde det her dårlige programmet sist, sånn, det er det dårligste program vi har laget, og svarer Kjetil Rollenes med en gang, og det er sånn, det er liksom ting du ikke så ofte ser, og liksom tar mye plass og bruker mye tid i sosiale medier, spør seere, og jeg synes jo Kjetil Rollenes var jævlig hard da, med Solvang på akkurat det programmet, for liksom alle som lager ting, altså lager programmer, spesielt, altså jeg er jo prisgitt at dette podcasten her har jo et enormt volym, så jeg regner jo med at kanskje 2 av 10 episoder er helt jævlige, men uansett så vet du at det kommer en bra en snart, og man kan ikke lykkes med alle programmer, og, at det sånn, og da liksom bruke en enkelt episode som Kjetil Rollenes gjorde, og si at nå har vi begynt å se debatten sitt, sånn starten av forfallet, det er så kanskje tar litt i, men det sånn, til det liksom å gjøre et sånt et feilgrep da, eller gjøre et feilskjær, så synes jeg Fredrik Solvang er jo en av de absolutt bedre NRK til å... Jeg er helt enig med deg. Jeg personlig har sympati for Fredrik Solvang, og jeg liker han, og han er smart, og han har humør, og han det er driv og intelligens i de tingene han gjør, så jeg har ikke så mye kritisk å si om han. Men han fremstår også sånn, er sånn veldig flink til den politiske nøytraliteten, både med tematikk, gjester, tar begge sider av rommet like hardt, og der er liksom, skal vi si, jeg hadde bakt nytt på nytt, der er det mye mer, skal vi si, ensidig humor, du vet liksom hvem tekstforfatteren er bak der, og komikeren, og du vet den lille brodden på humor, at det er mye lettere å sparke til høyre, men så Fredrik er mye bedre på den, langt bedre på den balansegangen der, som vi egentlig, jeg tror de fleste av oss fra gammelt har forventet av NRK da. Jeg er helt enig, og han kunne gått enda lenger, altså en av de mer interessante, jeg vet ikke hvor planlagt det egentlig var, men det er en av de mer interessante Solvang-debattene, det var mellom Borten Moe og han nye miljøministeren. Ja. Det var nesten litt sånn merkelig å se, for det var helt tydelig at Ola Borten Moe hadde da liksom, Nå er jeg fri mann på en måte. Så nå sier jeg akkurat hva jeg har lyst til å si, og med stor kraft. Han har ikke lagt fra seg på en måte politikeren og evnen. Så det er nesten helt sånn fascinerende å se, det er nesten å se en sånn løve som studerer en antilope i hva heter denne store parken i Afrika? Ja, det, altså når jeg ser Ola Borten Moe, se på han, denne presten fra Stavanger, så er det som også, så ser jeg, jaggu, så ser jeg ikke gode gamle Håkon Jarl i blikket til Ola Borten Moe, altså trønder, den gamle trønderhøvdingen fra sagaene, som var heidensk, og så videre. At han sitter og studerer bytte da, fra, som er der ved vannhullet på en måte der, så han ligger der i skyggen og ser
på han med sånn vurderende, skal jeg ta spranget nå? Skal jeg krype litt nærmere før jeg tar det siste spranget? Det var herlig å se Ola Borten Moe i godt gammelt slag der. Ola Borten var jo her ute. Ja. Det skal jo sies at du koser deg med glass akevitt her, og den siste som rørte akevitten her var Ola Borten, og han var her. Nei, var han? Jeg tror han hadde gått. Hadde han gått da? Nei, han var minister, men han var ikke minister for olje og gass, eller energiminister. Han var vel for et eller annet annet. Var det utdanningsminister han var? Ja, utdanningsminister. Jeg tror han var her som utdanningsminister, og da var det også sånn at han ville ikke snakke på sin regjeringskollegas område, så jeg fikk ikke så veldig mye klimaprat ut av han da, energiprat, men etter at han ble tatt for disse aksjehandlene, så har han jo virkelig åpnet opp da, jeg tenker, på tid med ny prat med han. Det var veldig forfriskende å se det han gjorde der. Ja, nei, fordi at, altså litt tilbake til Solvang, som er en bra mann da, vil jeg si, i NRK og i disse debattprogrammene, er at han kunne gjort mer av, la oss kalle det, disse reelle, få fram de reelle motsetningene. Og dette var et litt godt eksempel på det, egentlig. Så det er jo en masse ting NRK ikke tek opp, ikke sant, og debatterer. Men de har på en måte ikke kontroll lenger på offentligheten. Du så det også i den der debatten de hadde om i Drammen og innvandrings, som sklei ut da, veldig fort. Ja. Så det er veldig mange sterke følelser der ute i dette gjelder jo ikke bare Norge, men altså i alle vestlige samfunn for tiden, vi er inne i en gjæringsprosess for tiden. Det er ingen tvil om. Men la meg, før vi, det var en bra knag til, la oss holde på gjæring, jeg kommer tilbake til gjæringsprosess, hva du mener med det, men jeg tenker, hadde jeg vært produsenten da, til debatten og Fredrik Solvang, så det første jeg ville gjort er å krige gjennom debatten skal være litt som et idrettsarrangement. Altså du skal ha en åpen slutt. Det er helt utrolig at de greier faktisk å stable på veien av et program som faktisk er, som funker aktuelt og som har fortsatt et godt publikum, men vi ser jo gang på gang at debattene blir knappe. De prøver å presse inn 7-8 personer på, jeg vet ikke hvor mange minutter er det her, 40-50 minutter. Debattene blir formaterte, forutsigbare. Alle har forberedt seg nok til at ingen blir tatt off guard, og de kan hoppe litt over til andre temaer. Og så blir de også grundig forberedt. Det her har jo Mari Kolbe vært å snakke om, og flere også sier at det er så planlagt hva man skal snakke om, fordi man er så livredd for at seeren skal miste tråden og bytte kanal, og at de ikke skal skjønne at det går over hodet på dem. Så det er et ekstremt formatert, forutsigbart, stramt format, og jeg tror det programmet vil være så tjent med og åpne opp tidslimiten, at vi vet ikke hvor lenge det varer. Vi kan sette kanskje to, kanskje tre, kanskje bare en time hvis, hvis man ikke får noe energi i rommet der. Men bare åpne opp for det, og så også faktisk ta alle de digresjonene og angrepene som kommer, og snakke de ut, enn å hoppe tilbake igjen. Da vil spesielt politikere og mange vil få både komme mye dypere inn i resonemangene sine, og veldig mange vil få problemer fordi de kommer til å sitte og gjenta seg selv. For vi vet at de har forberedt seg på det her, men at vi ser det på dem, at de kan ingenting om det her. Vi ser at de har ikke noen autoritet på emnet sitt, men de har bare veldig gode rådgiver og øvd seg, og det er bare sånn, det er så irriterende at ikke det går lenge nok til at de blir tatt på det. Og det er, sånn, det er bare sånn, den tidsbegrensningen og den formateringen tror jeg holder en ellers veldig god Fredrik Solvang tilbake igjen, så det programmet der kunne vært mye, mye bedre, tror jeg da. Ja, altså dette kan du mye, mye, mye mer om enn meg, naturligvis. Men, altså for eksempel, ja bare sånn, dette blir jo også anekdotisk, men altså det der siste med Google i Skien-debatten som vi hadde, det var en ganske god illustrasjon på det du sa akkurat nå. Fordi at det var helt tydelig at talepunktene var veldig begrenset, så de hadde brukt opp ammunisjonen veldig fort. Og da blir det til slutt at hun er lokalpolitikeren som sier at jeg er stolt av å være, ha styremedlem i Skagen Energi, ikke sant? Jeg vet ikke hvor mye honorare for å være i Skagen Energi, er det 100 000, 200 000 kanskje, jeg vet ikke. I hvert fall. Ja, i hvert fall, ikke sant? og han, FRP-politikeren der, med disse her vindmøllene som han ikke ville ha akkurat i syning om og sånt, de falt veldig fort altså. Ja. Og der er det akkurat det du sier nå, der burde jo Solvang beter seg fast. Nå har de brukt skutt ut
alle de har ikke et silver bullet lenger I revolveren. Mm. Og da hadde det blitt en veldig underlig, ny, helt naken situasjon, så tror jeg ikke sånn det oppstått der. Mm. For hva skulle de si da? Når rådgivernes talepunkter og dette, disse veldig tynne argument, ja, da står det jo ved at, du, at vi får 100 vaktmestere fra Google, da, som altså vi veldig langt unna Sam Eides industrieventyr på Rjukan, ikke sant? Digitalisering av Norge. Nei, det en mann fra Skien som kjører gaffeltrøkk inni det store lagret til Google. Ikke sant? Det det du får. Ja. Du får ikke lysbuen på Rjukan som skal lage, hente ammoniak, eller altså, hele den sammeide Birkeland-metoden I staten Norsk Hydro, ikke sant? Så det noe sånn, det liksom patetisk og latterlig I en sånn utrolig dyp dimensjon, dette her. Mm. Og der kunne en god journalist... bete seg fast. Nei, nå gir vi oss ikke. Nå vi begynt. Nå vi I gang. Mm. Det kunne blitt interessant. Du opptatt av energi I debatten selv, eller? Ikke sånn Jon Hustad var? Nei, altså jeg kan for lite om dette, og jeg har stor respekt for deg som har brukt virkelig mye tid på å sette seg inn I disse tingene. Mm. Men jeg tviler på en måte ikke på at det er en slags svindeldimensjon I det grønne skiftet, så du ikke kommer rundt, på en måte. Hvordan da? Og det tror jeg veldig ubehagelig, for det har aldri vært slik I norsk politikk. Altså at de må liksom skjule, de må skjule, altså du nevnte de veldig formaterte styrtedebattene, ikke sant? Altså, For det veldig mange som skal ha penger ut, og det blir noe sånn veldig sånn merkelig med dette grønne skiftet, ikke sant, som tilbake til Ola Borten Moe I den debatten, altså, det ikke noen helt sånn vanvittige tall, altså, 5 kutte utslipp I denne lille nasjonen Norge, 55% eller noe sånn helt sprø ting, og så selger denne vannkraft, altså, for Norge jo på en måte nesten, Det jo ingenting hvis ikke vi har disse naturressursene. Så vi har hatt, og dette går I en veldig lang historisk linje, tilbake til at vi selgte valross, elfenbein og tørrfisk til kontinentet, og så får du da sånn, tømmer og fisk og så olje og gass. Men altså å være en NAV-klient i mørketiden I en liten nordnorsk avfolk har bygd, Det jo nesten som å ha tatt ut fra en sånn veldig... Det nordisk noir, altså. Så det noen sånne veldige sprang I dette... Og det veldig utsatt, dette prosjektet vårt, I Norge, eller slike land som dette her. For å være liksom dette veldig samkjørte... denne toppen av statsfeministiske velferdsstaten, og med styrterik på olje- og gassressurser, til å kunne bli en sånn amerikanisert opiodbygd på NAV, på en måte. Sånn, altså, så det noe sånn enorme, det ligger og lurer en sånn, vi snakket om postapokalyptiske landskap, det ligger en sånn, hele Norge kan plutselig bli en sånn postapokalyptisk landskap. Hvis vi da ikke lenger har liksom denne magiske tilknytningen til disse, at vi kan høste for disse naturressursene, så vi har gjort helt siden det begynte å busette seg folk langs denne Atlanterhavskysten. Så det ligger å vippe. Vi snakker om gode menn som har dødd nylig. Ottar Brox, ære være hans minne også. Jeg var kollega med han faktisk et par år, for lenge siden. Han så allerede konturen av dette her så tidlig som 1966 I denne «Hva skjer I Nord-Norge?». Men han tør, det nesten som man, for jeg leser den om igjen før jeg begynte på denne reisen, som jeg begynner I Kirkenes, den boken min. Frihetens grense, denne reisen langs Senatos nye front, som jeg begynner I Kirkenes, og da leste jeg på forhånd av litt nysgjerrighet denne Ottar Brox sin «Hva skjer I Nord-Norge?». Og han ser allerede der at de skal liksom da skal Arbeiderpartiet staten sivilisere denne ville nordlendingen da, på en måte Oluf, han skal bli sivilisert.
Han skal bli en ordentlig nordmann på en måte. Han ikke helt ordentlig nordmann. Mm. Så hverken han eller samene liksom helt ordentlig nordmann, men nå skal de bli det. Og da ser Brox at ja, hvis han da sitter der og en sånn funksjonær, men han tar det ikke langt nok, i dag så vil jo Oluf være en NAV-klient. Uten minst, han ikke sjark engang, sant? Han har ingen som helst, det jo Røkke som eier eventuelt fisken der ute, ja. Fisken ute i fesken ute i havet, ikke sant? Og det jo liksom det sånn der digitalt helvetes relasjon med NAV, så denne her Oluf da sitter og strever og kjemper med det, på en måte. Og så på toppen av det hele så jo svogeren han, som kanskje muligens har samisk bakgrunn, han jo blitt en slags indianer han nå da, med urfolksrettigheter og sånt. For at vi har jo kjøpt hele denne her historien fra Australia og USA om erobringen av prærien og urfolk og alt det der, som var folkemord det, på 1800-tallet, ikke sant? Men nå er jo Oluf også blitt skyldig i folkemord mot svogeren sin, da, som er blitt indianer i mellomtiden, ikke sant? Så altså, ok, jeg overdriver kanskje litt, men det er en sånn, det er en slags forflytning inn i et slags politisk fantasilandskap som skjer her i kjølvattnet rundt det grønne skiftet. Vi kunne jo spekulere rundt det grønne skiftet og klima, ikke sant? Hvis vi skal være litt sånn dypøkologisk kynisk, så kunne vi si at det er ikke noe stort problem dette her. Vi skal gjennom sikkert noen istider til, og så skal vi ha noen sivilisasjonssammenbrudd og noen verdenskriger og sånt, og så kommer det sikkert nye arter og nye økosystemer opp om 100 millioner år, og det er jo ingenting. Altså, Oslo burde jo allerede nå lage en beredskapsplan for neste istid. Det kan jo være så kort tid som bare 5-6 tusen år til. Ja. Det er jo ingenting. Så det er geologisk tid, det er jo 5-6 tusen år. Det er jo et blunk da, det er i morgen. Men ligger det egentlig, altså, jeg tenker på det her selvpisking, jeg tenker alltid på det, Kjell Erik Eilertsen forklarte det her i detalj for meg, hva slags energimix Norge hadde, hva utgangspunktet vårt er, hvor ren energi vi lager ut av fossile kilder, og så videre, at med vårt utgangspunkt så skal vi ikke trenge å gjøre så alt for mye, men vi har så drastiske klimamål gjennom Parisavtalen, som er helt usannsynlig å nå med mindre du. Og som også kunne, om man inkluderer ikke skog for eksempel, at man allerede er på et godt utgangspunkt og gjør veldig mye riktig, så er det likevel, det er spørsmålet, ligger den her selvpiskende greia at på et elitistisk politisk nivå, at liksom vi skal sole oss i glansen og være best i klassen på dette her, og være en fredsnasjon, vi skal være en miljønasjon, men er egentlig folket med på dette her? Jeg tror enda så er vi inne i en sånn fase der, på grunn av den ganske sterke tilliten folk har hatt til staten i Norge, så tenker en at ja, nå har læreren og presten kommet opp med en ny formaning til oss. Det er sikkert klokt og fornuftig. Det er litt sånn som kostholdsråd, ikke sant? Husk å spise grønt og ikke for mye fett og sukker og sånn. Så det legger seg på den da. Så tenker jeg ikke noe særlig mer over hva det innebærer, eller noe sånt. Tenker. Det er sikkert bra, det er sikkert sunt, det er fornuftig. Men disse dimensjonene, altså det er jo, jeg tror jo at det er den liberale staten, vestlige liberale statens siste utopiske prosjekt, det er jo klimaet. Og på grunn av vår lutheranske, eller ja, vår historie da, så blir jo egentlig, har jeg en sterk mistanke om da, at dette her blir en ny form for statspietisme. Folk skal bli alvorlige og moralske og inderlige, og så skal du på en måte, ja, du skal lide i bønn og stillhet da, på en måte. Sant? Og det ligger på en måte en slags sånn veldig sterk puritanisme i dette her, så slik sånn, så Eivind Trædal og disse grønne mennene på sykkel i Oslo, de skal da være en ny sånn embedsmannselite som styrer dette her
dette her statsfinansierte, subsidierte landskapet, superbyråkratiet. Og så skal folk liksom da bli gradvis, det blir kaldt i stova, altså det blir gradvis fattigere, og det blir dyrere og dyrere, og vanskeligere, og dyrere og dyrere og dyrere og dyrere, og vi blir avindustrialisert, sånn som det skjer i Europa. Og jeg tror at det ligger og gjærer en enorm frustrasjon som kan på et eller annet punkt der fremme slå om i et nærmest blindt hat, altså. Men hvor legger du det da? Altså her i Skandinavia tenker du på, eller Europa? Hele Vesteuropa, altså hvis det på en måte begynner å nøre en tanke om at det hele er en stor svindel, og at det er en masse folk som skal leve av dette her, som en slags sånn, ja, sånn, det ligner jo litt på som å vende tilbake til tidligere faser vi har hatt i Europa, altså før industrielle revolusjonen, særlig i Nord-Europa, at du får et svært byråkrati med masse fine titler og mye, mye god og avansert metafysikk, juridisk, filosofisk, teologisk, sånn som det var på 1700-1800-tallet, tidlig 1800-tall. Og så har du da et folk som er ganske kua under dette her. Og hvis det er liksom tilbake igjen til et sånt grønn embedsmannsstat som skal leve av det vi har måtte ha igjen av naturressurser og inntekter, og så skal finne på stadig nye avgifter og stadig nye begrensninger for folk, så vil det eksplodere i en revolusjonær, en slags demokratisk revolusjonær tilstand der fremme, en plass. Det er jeg nok så sikker på. Men tror du det vil skje? For jeg tenker jo all den tid vi har, alle sikkerhetsnettene vi har i Skandinavia, velferdsstaten, du kan komme ganske langt ut på der, men likevel få økonomisk hjelp. Det er alltid en statlig aktør der til å hjelpe deg med et eller annet hvis du havner i uføre. Og så er det til liksom det gamle uttrykket, så lenge folket får brød og sirkus, bryr vi oss egentlig om disse her, at byråkratene gjør det litt vanskelig for oss. Vi har egentlig det vi trenger, vi vet at vi har sikkerhetsnettet, vi har mat, vi har, jeg vil bytte ut sirkus med iPhone da, så lenge vi har disse tingene her, har vi, og vi er også, vi vet jo også at å sammenligne oss med U-land når vi må. Men herregud, vi har det jo, selv om vi må betale fryktelig mye, og det er parkeringsplassen min er borte, så er det jo, jeg har det jo mye bedre enn alle andre i verden. Ja, men har vi nå egentlig så veldig mye bedre enn alle andre i verden etter hvert? Altså, dette er jo, altså, jeg er jo enig mest på det du sier her nå, men det er jo en gammel, sånn komfortabel tredjeverdenisme, så det heter, som de sier, i det du sier nå. At du tenker, ikke sant, du er vel også så gammel at du husker disse bildene av de barna i Afrika med de oppblåste magene og sult, innsamlingen til sultkatastrofene og så videre, ikke sant? Ja, men kjendisene reiser jo ned dit rett som det er ennå. De fotograferer med ved siden av oppblåste mager, så det... De oppblåste magene ligger jo på netthinnen hos oss alle, ikke sant? Fra misjonen til bistand til og så videre. Men folk er jo smarte overalt i verden på sin pragmatiske måte. Slik at det har skjedd ting. Du nevnte iPhone, ikke sant, i sted? Det er jo iPhone over hele, altså overalt. Sant? Altså det er jo også... Og du nevnte, altså dette med sikkerhetsnett, ja, har du prøvd å uføretrygge deg eller gå til NAV? Det er ikke noe lett å få noe særlig penger ut av NAV. Nei. Altså dette kan, er det andre som kan mye mer om enn meg, men og dessuten så er det jo også veldig dyrt å leve i Norge, i hvert fall å bo og sånne ting. Hvis du er i Asia, eller for å være litt sånn enkelt resonemang her da, i sånn enkel sosiologi, der det er masse folk, og der klima er snilt, der er det også mulighet for mikrobusiness. Da kan du ha en matvogn i Pattaya, du kan sykle rundt og selge dumplings eller noe sånt, ikke sant? Du kan selge klokker eller skjermer til mobiltelefonen på hjørnet rundt der du bor. En undervurderer lett altså den oppfinnsomheten og den kreativiteten og den velstand som faktisk har utviklet seg de siste årene i hele verden.
Jeg tror det bare et tidsspørsmål før vi ikke lenger Jeg så gammel at jeg husker den gangen folk skrytte av sydenturet til Spania. Hvor billig det var i Spania. Ja, ja. Ikke billig i Spania nå lenger. Nei. Jeg snakket med han, en av disse Amerika-ekspertene, Erik Løkke, her om dagen. Han hadde nettopp vært i USA, på New York. Altså, det var rådyrt på Manhattan. Ja, ja. Altså, de norske kroner, altså, kom du ikke langt med lenger, altså, i det hele tatt. Men det, var, altså, det jo det der som en kompis av meg sa til meg, det jo snudd litt. Jeg vet ikke om du kan huske dette her fra mange ti år tilbake, men det der å dra på sydenferie var jo noe litt mer storflott enn å ha hytte. Ja. Men nå er det jo veldig snudd at jo større og finere hytte du har i Norge et mye større statussymbol enn å reise til syden, som jeg nesten blitt litt harig. Ja, og det der hyttegreiene har jeg aldri forstått. Altså, hvorfor vil folk bo i et byggefelt som er flyttet litt opp i lia, på en måte? Altså, hvis det er hytte på et hyttefelt, ja. Ja, altså, ja. Jeg klarer ikke, selv om jeg prøver å leve meg inn i dette. Altså, jeg kan på en måte forstå det hvis du er småbarnsforeldre, og du skal ha ungene ut i den der slalomtrekket som går akkurat ved siden av. Så kan det være sånn, så kan du slappe av med rødvin din i sofaen i noen timer. Jeg kan liksom skjønne logikken i en sånn veldig sånn velorganisert familie. Men tenk å være en single mann og ha en hytte. det er jo helt perverst, ikke sant? Du kommer, nå skal jeg på hytta, ikke sant? Du kommer opp, iskalle, mørke greiene oppi der, skal da fyre opp denne hytta, og sitte og kose. Det blir jo sånn som han der, Asbjørn Brekke, han komifiguren til han, S-Ekpo, ikke sant? Ja, ja, ja. Ja, det er ganske sjukt billig du tegner der, fordi jeg er den første til å komme på, bare sånn, ja, på den nasjonalromantiske følelsen av å dra på hytta, men altså, det er jo fordrer jo veldig selskapet da, at du drar med en partner, eller og mange ser det som en flukt fra A4-livet med pliktene og teknologi. Ja, men vi er jo så digitalt skadet at orker du å spille kort? Hvor lenge klarer du å holde ut uten å sjekke mobilen? Jatsi og kort, der, jeg er jo kanskje overhakket som mobilbevisst, altså på leggende bort. Mm. Men det er, og jeg er jo like skal vi si, utsatt for avhengigheter med mobilbruk, og jeg har hatt skjermtid langt opp på 4-5 timer om dagen i verste perioden. Ja, så det, men det er morsomt, det der jeg har aldri tenkt på, liksom, som du sa det nå, det med å dra på hytta som en single mann. Det er horror, altså. Det er du Hannibal Lecter-aktig. Du er i et dystert selskap da, altså. Du, ungene får ikke leke nær den hytta der. Nei. Det er han single mann, det blir så, det er som en, det er ultimate krimroman, ikke sant? Denne mystiske fyren som sitter og alene med, og legger kabal. Du har ikke noen å spille kort med en gang, så du legger kabal på hytta. Da er du lagt, det er mørkt det. Det er nordisk noir. Da er vi langt ute, altså. Da er det viktig at den mannen, altså det, fordi det, jeg vil jo påpeke en ting her nå, som sikkert mange gifte småbarnsforeldre sitter og river seg litt i håret her, og tenker sånn, ja, men dette her stemmer jo ikke, jeg elsker jo å flykte litt på hytta, og være der, og gå noen skiturer, og lese litt bok. Det er noe litt annet, for du kommer hjem igjen til den virkelige verden, som da er fullt av plikter, og familie, og barn, og hele pakka der, men å flytte tilværelsen din, som er i en leilighet i Oslo, du er singlemann og opp på en hytte, den er litt mer makaber da. Så det, jeg kan jo skjønne den gifte mannens behov for å flykte litt, og at hytta da blir et fint sted hvor han faktisk har lov til å skru av mobiltelefonen sin. For det er et eller annet sånt, dra og går ut fra bostedet sitt og skru av mobilen, det er lov. Men skru av mobilen hjemme, det er ikke greit. Altså, jeg må jo bare si at jeg forstår jo ikke at det er mentalt mulig å leve et sånt normalt norsk familieliv lenger. Altså, er det ikke så utrolig mye krav og forventninger
Jeg tror jeg hadde fått, hvis jeg nå hadde blitt plassert inn i en norsk småbarnsfamilie, jeg tror jeg hadde fått mentalt sammenbrudd. Jeg hadde ikke fikset det. Men hva er det ikke hadde fikset da, tenker du? Altså, alle disse menneskene som krever og forventer masse av deg hele tiden. Altså, tenker du barna da, eller? Barna og samboer, sant? Det er liksom det er sånn langferd mot midnatt. Altså, disse her store teaterdramene for de 20. årene. Altså, du skal da... Du skal liksom da ha denne veldig dype, refleksive forhold til denne kvinnen da, som er din likestilte partner her, og som ikke, ja, som har mange, en lang liste over ting hun forventer av livet, og deg og alt sammen. Og så har du de ungene her. Herregud, altså. Det er hardt, jeg skjønner ikke at det er mentalt mulig å være en norsk småbarnspappa. Jeg tror det er annerledes i Norge enn du har reist litt rundt i 3 måneders tid i Østeuropa og sånt, og så tror du det er noe annerledes gitt norsk småbarnsfar enn en latvisk eller ungarsk småbarnsfar? Det er litt artig. Jeg har faktisk et lite kapittel der i boken der jeg foretar litt sånn lenestolsosiologisk anekdotiske analyser da. Der i Suwalki. Og så ser jeg, og der er det, jeg er ute på en sånn ja, lokal restaurant i nærheten av hotellet, og der ser jeg liksom, disse mennene, så slår de meg, de er så digre. Altså, du har jo sett dem på byggeplassene her, polske håndverkere og lastebilsjåfører fra Latvia og sånt, ikke sant? De er svære som hus, ikke sant? Og så er det ofte konene deres, de er sånne små, tynne damer da. Men så får du liksom følelsen av at disse her, de er liksom sånne godslige, svære dyr da, slik at denne mannlige strategien er antagelig så være en sånn brummende, godslig, svært dyr på en måte. Altså det er den overlevelse, også for norske menn, så det er en overlevelse å være sånn garasjemann da, som sitter med samlingen sin av musikk, og fotball, eller hva det nå er for noe, eller gå ut i denne evinnelige garasjen. Altså, jeg er jo ikke handy, så for meg hadde det vært helt horror å være, men jeg tror nok løsningen for, den mannlige løsningen må være å snakke, si minst mulig. Si minst mulig, ja. Ja. Eller klag. Definitivt ikke snakke om følelser, sånn som disse kvinnelige partnerne hele tiden vil at han skal gjøre det. Så han må... Den overlevelsesstrategien må da være å gjøre seg, altså, du må gjøre deg litt elling, altså Ambjørnsens elling. Altså, du må bevege deg langs ellingspekteret da, på en måte, og bli, slik at hvis du har lese- og skrivevansker, og kanskje litt autist, ja. Det er bra. Det er veldig bra. Da er du kvalifisert. Det... Men det der, den der epidemien av snakke, det er veldig interessant. Jeg fikk også bra tips om en gjest, husker faen ikke hva han heter, men det er jo som snakket om, jo, det var hos leger om livet hos Anette Drangeland. Mm. Han skal invitere. Husker jo faen ikke navn. Samme av det. Det får vi finne ut av senere. Men han snakker om, han går jo helt motstrøms mot det alle sier for tidens. Menn må bli flinkere å snakke om følelser. Nei, de må aldri ikke snakke om følelser. Hvorfor hva tenker du av? Hvorfor skal man ikke gjøre det? Du får det jo aldri fred. Altså, det finnes jo ikke noen løsning. Altså det som blir, altså, i dette Lindmoske universet, da, eller kanskje nå er jeg litt altså, det er ikke noe, Lindmo er sikkert en veldig ålreit dame, jeg har ikke noe imot henne. Men altså det, du kan si at denne samtalen, nå tar vi den alvorlige samtaleformatet da, ja. Ikke sant? Som også er et medieformat, det er derfor jeg nevnte Lindmo. Men så bygger jo dette på at en tror at ord uttrykker følelser. Så du skal liksom da ha hele pensumet i et visst sånt noen semesteremner i psykologi da, så skal liksom resykleres på en måte. Med alt det som står i disse bøkene skal da denne mannen på en måte reprodusere da, i sitt vokabular, alt det som står pensum. Så det blir jo en evig eksamen i en viss type sånn personalpsykologisk litteratur, som han skal så opp,
kveld etter kveld etter kveld, så skal han opp til eksamen I det som står, ja, hva står nå I kapittel, nå har vi kommet til kapittel 5, så han må lære seg disse begrepene og disse talemåtene, da, og det jo så uendelig uverdig og kjedelig. Ja. Jeg hadde ikke orket, jeg hadde blitt gal. Altså. Det ikke bare en sånn fenomenologi at mannen ikke liksom, av natur evner å snakke så godt om følelser og det aspektet? Det litt som også kanskje, hvis vi skal virkelig kjøre brandfakla, at kvinner også ikke noe, liksom, har en, alle har en medfødt evne til å tenke veldig logisk og rasjonelt, at det ofte veldig følelsesstyrt. Og så skal liksom hver part hjelpe, liksom, på best mulig evne, altså man skal, menn skal lære seg noe som, hvis man da kjøper argumentet at ikke det faller menn stort sett naturlig å snakke om følelser, at ikke det føles et stort ubehag av det, og det skal man altså skyte på I det menn snakker om følelser, gjør det dem nødvendigvis veldig mye mer attraktive, eller kan det spille mot sin hensikt at man ønsker at menn skal dele mer og snakke mer om følelser og så videre, men I det du gjør det, så bare sånn, det var ikke spesielt sexy. Den fryktelige sannheten at norske menn og kvinner ikke har noe å si til hverandre. Wow. altså, sant? Du kan sette strek over det all norsk samtidslitteratur, de har ingenting å si hverandre. Sant? De bør være tause, så lenge de kan. Fordi at... Altså, det må du utdype. Da ser jeg også for meg det eldre paret på restaurant som bare kikker ut av vinduet og ikke sier noe til hverandre. De på et bra sted da, I forhold til den hypotesen der. De på et bra sted fordi at det rent fysisk bare noen tital centimeter. Disse kroppene som snart skal dø, tross alt kan varme seg på hverandres kropper. Da. Altså det animalske varmen. Jeg skal aldri undervurdere det animalske her. Altså, så lenge det den animalske varmen kan bevare kjærligheten. Den kjærligheten trenger ikke ord. Men du som en intellektuell person, synes ikke du det ganske tiltalende og attraktivt å snakke med en kvinne som da på nivå med deg selv, og som bare som du kan ha timelange samtaler med? Er ikke det litt hot? Jeg var jo sammen med Hanne Ørstavik. Og hvis det noen som mester I dette, så det jo henne. Nei, vi snakket ut utrolig mye og uendelig lenge og hadde veldig gode samtaler. Ja. Så det må bare sies. Hun veldig flink til det også, forresten. Nei, fordi at disse samtalene de blir på en måte litterære prosjekt. Altså disse teaterstykkene Who's Afraid of Virginia Woolf eller altså disse endeløse dramene. Du kommer inn I en Ingmar Bergman-film. Til slutt, altså hvis dette skal gjøres sofistikert, da, så sitter dere hele natten og snakker, men det fører ikke til noen ting. Altså, tror du ikke det? Føler du ikke det litt sånn, jo dypere samtaler du har med noen, jo nærmere kommer du? Nei, tror du ikke det? Jeg tror, ikke med venner engang? Jeg tror ikke det finnes noen vei til intimitet langs den veien. Jeg tror intimiteten animalsk. Så lenge det kropper og varmer seg på I nærheten, så er det til disse kroppene blitt kalde. Så du mener liksom det er den dyriske tiltrekningen og attraktiviteten som regjerer I bunnen her, og så pynter vi den samtaler, eller? Ja, det en måte å si det på. Samtidig så vil jeg naturligvis ikke utelukke verdien av store, morsomme, festlige... altså, disse samtalene blir jo som en sånn shakespearsk midtsommernattstrøm, da. Lattermilde, lystige reiser inn I et sånt magisk univers av speiling og ironi og latter. Altså, og det har en enorm glede for oss alle sammen å delta I noe sånt. Men jeg ikke sikker på om det kjærlighet, eller kan bli kjærlighet. Den kjøper jeg ikke helt uten videre, fordi at altså kvinner vil jo, moderne norske vestlige kvinner I dag vil jo gjerne si at de veldig, veldig opptatt av denne mannen som kan by på seg selv, og som kan snakke, og som liksom altså, ikke sant? Jeg tror ikke helt på det, altså. Nei, for at, altså, min erfaring at helt sånn
min som inselaktige ungdommelige erfaring at det hjelper. Altså det er ikke noe gevinst i å være en sånn veldig talefør, reflektert mann. Da blir du jo på en måte en veldig fort så får du sånn du blir jo da denne nerden som egentlig ikke har skjønt det. Det er jo slasken som er den mannlige vinneren, the sneaky little fucker. Så det er faktisk et eget sånn teori i biologien. Jeg vet ikke om du har sett sånne program med laksen som gyter i elvene, og så når de store hannene er opptatt med hverandre og slåss, ikke sant, så kommer det en sånn liten luring inn og befrukter eggene, ikke sant? Aha. Den teorien heter the sneaky little fucker. Og det er en sånn det er han som sitter og så på din ungdoms narspill, det er han som sitter lengst og holder ut og klimper på kassegitaren når du har vært opptatt av å krangle og diskutere med kompisen din og blitt sliten og går hjem, men han sitter ennå og klimper litt og så stikker han av med dama, ikke sant? Ja. Så the sneaky little fucker, slasken kan du si, altså han er en og han er en veldig mye større vinner i egalitære samfunn som det norske, ja, enn i klassesamfunn som det britiske. Det er også litt morsomt. I et klassesamfunn så vil du få mer uttelling på å være en nerd, eller for å være, liksom, ha noen sånne utdanningsmeriterings- eller noen meriteringsting da. Og disse kvinnene vil da også da føle seg forpliktet til å verdsette at denne gutten har tatt sine eksamener, og han er flink. Mm. Men i et egalitært samfunn, som et demokratisk samfunn, så vinner alltid slasken, eller sneaky little fucker. Ja. Erling Fossen-typen, slasken. Som lever et fullkomment liv, ja, som ikke da trenger og ikke søker kvinner, men han oser at han har tilgang på kvinner, og han kunne ikke brydd seg mindre om hun var interessert eller ikke. At det er et eller annet der som slasken vinner, mens nerden da som prøver for mye og har ikke selvtilliten og som har han utstråler, kanskje han har kanskje noen ressurser og sånt, men det er et eller annet som jeg bare tenker at det er den der litt sånn der myten om at penger materialisme og ressurser er liksom veldig overdrevet, det er et eller annet poeng der med at slasken han drar damer liksom uansett hvilken klasse. Ja, det er klart, det vi bedriver nå er jo lenestolssosiologi på økt nivå da. Det må vi jo si, anekdotisk lenestolssosiologi. Men det er lov, det er lov. Nei, det er til og med sånn som du sa inne på, at det kanskje, altså jeg vil jo da tenke at penger må jo være den ultimate meriterings, altså den rike mannen, ikke sant? Mm. Og det er jo helt klart at det er jo sånne psykologiske backfire-mekanismer av rikdom, og som gjør at denne mannen faktisk, eller både mann og kvinne i og for seg, vil framstå attraktiv fordi at du har selvtillit, ikke sant? På en måte. Men jeg tror likevel at slasken er undervurdert. Hans suksess, særlig i de nordiske velferdsstatene, tror jeg er altså, hvis du tenker deg altså, hvis vi lager en litt sånn alternativ lenestolssosiologisk analyse av Norge, for å være vellykka i Norge, hva vil du da ha tatt doktorgrad, eller gått den utdanningsveien løpet helt ut? Nei. Det perfekte, tror jeg, ville være, altså den mest, altså den minst fremmedgjorte menneske i hele Norge i dag, det er et ektepar eller en kvinne på noen av 50 på min alder, som har tatt en vanlig høyskoleutdannelse, som har en enormt sosialt nettverk, medlem av et av de store politiske partiene, og bor i en kolossal svær villa i lag med sin ingeniørmann, som er akkurat samme type. Et eller annet sted i en mellomstor norsk by. De er på en måte midt i det hele, på en måte. Og da, for jeg tror på en måte i Norge så er sosial, en viss type sosial kapital enormt viktig. Mm. Altså, det skal veldig lite til for å bli en sånn raring, eller en nerd, eller en halvautist, eller noe slags merkelig vesen. Eller så kan du naturligvis bli en sånn veldig, veldig rik og suksessrik. Du kan være Røkke, eller du kan være Magnus Carlsen, ikke sant? Men
Men de blir da sånne, de går i sånn bane utenfor jorden på en måte. De er liksom ikke helt virkelige. Det er, de er, ja, de er eget univers. Så det er jo ganske merkelig. Vi har jo noen sånne, i de siste årene så har vi eksempler på noen ekstreme mannlige suksess, som Ingebrigtsen-brødrenes prestasjoner på friidrettsbanen, Magnus Carlsen, og en del sånne økonomiske typer. Men de er ikke representative for, for det samfunnet de er født i, på en måte. Ja, det er jo det å skille mellom suksess og, du sa, vellykket. Altså, hva vil det faktisk si da, å være vellykket i Norge? Altså, det, altså, jeg tenker sånn, det med å ha en jobb, er familie. Jeg forestiller meg en, sånn, en slags sånn, hva heter disse, Atle Antonsen, eller disse komikerbrødrene? Ylvis? Nei, Sagen. Sagen-brødrene. Ja, Sagen-brødrene. Ja, Sagen. Når jeg tenker liksom på en vellykka norsk mann, så tenker jeg på sånn Steinar Sagen. Okay. Eller Atle Antonsen. Altså, jeg vet ikke helt hvorfor. Altså, litt sånn godstlig, litt sånn... ikke, han er ikke... Har du hørt uttrykket som var kjent fra 80-tallet? Lean and mean. Tynn. Altså, du er jo tynn, ikke sant? Tynn og ond. Ikke sant? Hvis du er lean, lean, jeg tror det var laget under jappetiden i USA på 80-tallet, altså ja. Lean and mean, da er du denne, da er Elon Musk, ikke sant? Det er Elon Musk-typen. Altså, det er ingen dame som vil være sammen med Elon Musk. Eller Mark Zuckerberg, kanskje. Eller Mark Zuckerberg, han er veldig tynn. Ja, veldig tynn, ikke sant? Ja. Du vet at de er gærne, de gutta der, ikke sant? Ja. De er skikkelig gærne, sant? Så de kan beundres fra veldig lang avstand, på en måte, men du kan ikke være sammen med Elon Musk eller Mark Zuckerberg, egentlig. Interessant, altså, kanskje du utstråler, for det er den her fars- eller pappakroppen som man snakker om, at man er litt røslig, ikke så opptatt av... Ja, Steinar Sagen, han tror jeg er helt riktig. Ja. Og da blir... han smiler ikke han også alltid, da, når han ser bildene, sånn... Han ser alltid veldig glad ut. Hvorfor skal vi invitere han hit og snakke om psykisk helse? Er det noe bak fasaden her, Steinar? Nei, for jeg tenker meg, altså, jeg tenker meg liksom sånn, før Atle Antonsen gikk på den der smellen på Babuka, da, så jeg får meg han også som den ultimate sånn, norske mann. En sånn... Men henger du ikke veldig opp i som kroppsfasongen her nå, eller mener du at den er så sentral liksom, for ja, men den fyller jo personligheten, okay. Bokstavlig talt. Altså, den, du kan ikke skille personlighet og kroppsfasong her, egentlig. Okay. Det er det motsatte. Lean, Harald Eia er lean enn min. Og, sant, for, du ser det, han trener antagelig ganske mye. Ja. Ja. Han prøver å holde seg i form. Men han gjorde jo det først etter skilsmissen, han var jo en tynn spirevipp. Inntil tror jeg, det første han fikk et brudd et eller annet sted på 2010-tallet der, og så ble han jævla trent og hard og, ja, det var lean and mean, altså ond og tynn. Det slår aldri feil. Altså, det er sant. Og dette skjønner jo, altså, fornuftige kvinner skjønner jo at du kan, altså, disse her, de må styre unna, gå for Steinar Sagen, ikke den tynne mannen. Wow, dette er kjønnsteori. Jeg skulle si seksologi som jeg kan være interessert i her. Nei, og du skal ikke undervurdere liksom, den før-uskyldige Antonsen, og altså den før-rasistiske Antonsen, da, og Steinar Sagens suksess. Sant? For alle tenker at dette kan være en bra hyttepappa. Ja, ok, det, for det er den der tilbake til nasjonalromantiske hyttepappaen. Ja, så du har ikke dra på hytta alene? Nei, nei. Da er du beyond linen min. Hvis du går på hytta alene, da er du i Hannibal Lecter-liga. Altså, da er du helt, da er du seriemorder, da. Ja, det er interessant, Lin. Hvordan tror du vi ser på, det er jo en veldig sånn selvopptatthetsbølge deluxe nå fra 2020, eller 2010-tallet utover, hvor selvutvikling og trening og det å være litt, ha litt høy BMI, det er, slår negativt ut på alle plan. Ja, ja. Da er du en belastning for samfunnet, og du er lat, og du bryr deg veldig litt om deg selv og sånne ting. Men, ja, men dette er en alternativ måte å se det på. Ja. Litt høy BMI i egalitære demokratiske samfunn, så det er bare et pluss.
For det viser at du er ikke for intelligent. For hvis du er for intelligent og disiplinert, så kan du være ond. Ikke sant? Lean and mean. Men hvis du er sånn godslig og litt romslig og sånn, ja, da er du bare trivelig, vet du. Det er bare triv. Jeg driver og leser en brillant fyr som heter Robert Greene veldig mye nå. Mm. Og han snakker om tre grader av narsissister, at vi har alle litt narsissisme i oss, og at vi må du på et eller annet plan må komme opp til det han kaller en healthy narcissist. Du må være en sunn narcissist. Mm. Det er målet ditt i denne her narcissisme kapitlet hans. Og da er det jo da, når du kommer til det nivået der, så er du da så trygg og så lite selvopptatt at du er mer opptatt av menneskene rundt deg. Så kanskje det romslige, godslige mennesker da signaliserer, så utstråler, er nettopp dette. Jeg bryr meg veldig lite om meg selv. Jeg er trygg i meg selv. Derfor bryr jeg meg om andre. Og dermed så blir du liksom Kjempegodt poeng. Har du sett filmen Pastoren, eller The Master med Seymour Martin Hoffman, en av de største rollene han gjorde, han døde jo alt for tidlig. Da spiller han jo, ja, vi kan ikke gå helt inn i det, men han spiller da en sånn leder for en sekt, som er også en svindler på en måte. Men han utstråler akkurat den dobbeltheten, at han både skjønner sitt eget kriminelle, svindleraktige, totalt forløyede eksistens. Han skal liksom være den store, ja, det er ikke måte på liksom, det er løgn på løgn på løgn på løgn på løgn. Samtidig så har han et sånt utrolig, nesten sorgtungt, tungt, varmt blikk, for at han blir kompis med en sånn veldig alkoholisert krigsveteran da. Du må se den filmen, The Master. Der du ser det kreaturlige skrøpeligheten i oss alle da. Det er jo Nietzsche i Torino som kaster seg rundt den piska hesten dette her, og blir gal. Det er jo en sånn berømt klisjé-messig scene. Friedrich Nietzsche ser denne hesten i gaten, og så deretter så blir han gal på en måte. Men altså, ja, nei, jeg tror du kan tenke deg en superstønnersagen-aktig type, som har en slags enorm dyp innsikt i alle tings forgjengelighet, og alle tings dødelighet, og har en sånn, nesten sånn gråtkvalt, pauliansk omsorg for skaperverket, og det kan ikke uttrykkes på noen annen måte enn bare hulkende, omfamnende gråt. Og når en kvinne ser en mann som har nådd et sånt dypt tilsynelatende, som også kan være den rene psykopat, det vet jo hun ikke, men det kan også hende at han er på en måte overgår alt innsikt på en måte. Nå har vi snakket mye om stakkars Steiners saker, men jeg bruker han da altså som et slags eksempel. Eller? Jeg tar meg ut, jeg tenkte på Tony Soprano, jeg. Vil du ha mer akvitt? Ja. Ja. Jeg tenkte på Tony Soprano, han er jo også en røslig, han kunne ikke brydd seg mindre om hvordan kroppen så ut, og han er jo en clean, hakkegal psykopat som har samvittighet av en eller annen underlig grunn, og så oppfatter vi han som empatisk på et sett, på et merkelig vis også. Vi heier jo på han, mens det er litt som du sier, den der line min, ta alle disse antagonistene, spesielt i actionfilmer og thrillere, så er det ofte sånn, det er tynne, høye menn. James Bond for eksempel, alltid tynne, høye, tynne menn, gale menn som er de onde. Det er sjelden den her røslige, morslige, feite fyren. Ja, nei, ja. Så det er noe ondskap forbundet med den tynne mannen, åpenbart i... Men det ligger veldig djupt forankret i faktisk vår vestlig, protestantisk, kristne, hvite kultur. Det som illustrerer dette aller best er jo The Christmas Carol, Scrooge. Ja. Ikke sant? Han er jo egentlig urmodellen for... Det er jo Charles Dickens sin berømte fortelling fra 1843 eller noe sånt, tenker jeg. Alle kjenner Christmas Carol. Og der er jo poenget at
sekretæren på julaften, sånn, så får ikke han lov til å gå hjem. Og det er kaldere på kontoret enn det trengte å være. Så det er jo på en måte denne nåde, og så blir han hjemsøkt av alle spøkelsene, fordi at han har offret også sitt eget liv, egentlig. Sant? Så det er jo en fantastisk fortelling, egentlig, Dickens skriver der, som også illustrerer den tyske sosiologen Max Weber, den protestantiske etikk og kapitalisme sånn, som det tidligere i 20. århundre. Så denne volden mot den indre, altså indre natur, din egen indre menneskelige natur, er helt grunnleggende for verdensherredømme, som den i imperialismen eller kapitalismen eller, og dette var jo Frank, ja, nå er jeg litt sånn akademisk her, men altså i Frankfurterskolen, Adorno sin teori, altså volden mot menneskets indre natur som en forutsetning for volden mot den ytre naturen. Og da kan vi ta det grønne, vi kan ta imperialisme, vi kan ta fascisme, vi kan ta hele offerrekken egentlig her. Så denne, og det er jo dette som lå i The Summer of Love fra 1967, og hippiebevegelsen som alle bare ler av i dag, ikke sant? Det var jo egentlig det mest relevante revolusjonære bevegelse vi kan ta i det 20. århundre, egentlig. For det var jo et opprør mot Scrooge, og altså denne tynne, onde, ensomme mannen som offrer seg selv for å offre alle andre. Altså imperialisten, fascisten, du kan hekte på han absolutt alle Stig Larsson sine, han er en slags kampradj, IKEA-gründer, tweedkledd, evig, han er 90 år, men han ser ut som han er 35, ikke sant? Fordi at han spiser bare knekkebrød og sånn. Det er Henry Ford. Henry Ford er også veldig nær, har du sett dokumentarfilmen om Henry Ford? Han er lean en virkelig min, og naturligvis Hitler-sympatisør, ikke sant? Den gang. Og avholdsmann. Ja. Slik at denne sammenhengen mellom askese og ondskap, den er helt grunnfestet i vår kultur. Slik at det er en... Så denne og fremdeles, og hele det nye, både det som ble kalt for det nye venstre på 60-tallet, og klima, LBHT. LBHT handler jo også om å bli forsont med sin egen indre natur. Det er jo derfor jeg sier at det er den bamse, helt på slutten når jeg er i Pride i Oslo i boka mi, så sier jeg at det er bamsemannen på lasteplanen er verdens lykkeligste mann. For han har realisert sin egen antifasisme, og blitt en bamsemann på et last, som han er forsont med sin indre natur. Sant? Slik at volden mot den indre naturen, dette var kjempeviktig i det som kombinasjonen av freudianisme og marxisme som definerte da mellomkrigstidens nye venstre-radikalisme, og det nye venstre på 60-70-tallet, og som har fått en avtaker i det grønne og LBHT og postkoloniale identitetspolitikken. Så det å være, så er du på det sporet at du har lyst til å bli slank og trent, ja, så er du på vei til fascismen. Oi! Hvis man har vært tynn hele livet da, sånn som meg, altså, hvis man ikke skal noen steder, men bare er tynn, er jeg bare født inn i fascismen igjen, eller? Ja, det er nok, du er på, du vil ikke erkjenne, den ligger og lurer, vet du. Du er på vei, egentlig. Altså, så det at du er tynn, er en fascistisk fare der. Okay, så du bør nok være litt romslig i kroppsfasong. Kan man være begge deler, litt sånn som Seneca var rik stoiker, kan jeg da være en tynn antifascist? Ja, det er et jæklig godt spørsmål. Vær snill, si ja. Ja, du kan det, men da er du allerede, men da er du blitt en slags kristen asket da. Alternativet er at du er en, da har du fått det store overblikket og har bare en enorm kjærlighet, rørende kjærlighet for alt som kryper og lever rundt deg. Og du, altså, du vil bare gråte og omfavne alle.
kan ha sånne dager også. Kalles fyllesyke. Ja, da kan jeg, fyllesyke kan gjøre meg til en ganske emo-mann, altså. Ja. Det er ikke det litt, det jeg føler, det er de dagene I året hvor man kan tillate seg selv å bli litt lettere, være litt lettrørt og samtidig som jeg lettrørt og gi fullstendig faen. Ja, ja. Det en merkelig greie med fyllesyke. Nei, men det du beskriver der jo ikke egentlig fyllesyke, det jo på en måte det eneste gjenværende, kan du si, humanistiske utopien vi har da. Det jo en emo på en måte, at du bare, du ser alt det forgjengelige og mitt eget liv og alt, men du har bare en sånn stor kjærlighet for alt rundt deg. Vi har jo ikke egentlig noen annen måte å tenke en forsont, en måte å komme I land på vår skyld og våre politiske mål, da, at du må jo være denne romslige, ja, den romslige hyttepappaen som sitter og er lettrørt til hyttepappaen som historiens mål. Altså, der det ender da, på en måte. Men den lettrørte hyttepappaen kan ikke plutselig gå I krigen, ikke sant? Nei, det var det da. Det var det. For det må vi jo forberede oss på nå, og hvor mange menn det som klar for å gå I strid? For å krige. Vi jo en, vi lever jo en tid hvor, hva heter den her firkanten, har du sett den her, harde tider skaper harde menn, harde menn skaper myke tider, eller gode tider, gode tider skaper mye menn, og så går det her I sirkel. Altså nå vi jo utvilsomt på sted hvor gode tider har skapt særdeles myke menn. Og det kanskje må en sånn historisk sett en krig til for å få julen I gang. Veldig vanskelige spørsmål. Men det som, altså jeg har jo lest veldig mye av den tyske krigsdikteren Ernst Jünger sine krigsessay på 1920-tallet, og de tror jeg blitt merkelig nok mye mer aktuelle nå. For han beskriver den første berømte krigsromanen I Stålstormer fra 1920, så skriver han, da har de unge studentene på vei til fronten I Frankrike I 1914, dette her, og så kommer det et granatnedslag og dreper en hel haug. Og lager han et veldig sterkt godt bilde. Han sier at krigen som å møte et spøkelse på høylys dag. Det har en sånn uvirkelighet. Det akkurat som når, som når jeg ute og reiser, du ser på feeden din, på mobilen, det stille, hvite fosforregn over Bakhmut. Det har en slags sånn skjønnhet og uvirkelighet og ekstrem voldelighet på samme tid, på en måte. Altså, det et spøkelse på høylys dag. Men han lager jo hele denne krigsessayistikken sin med at denne svindelen, altså patrioten, som, altså studenten eller hyttepappaen som tar I uniform, som blir på en måte da skjært bort I en slags krigen som en skjærsild, og så på den andre siden så kommer den ensomme krigeren. Og han ikke hverken patriot eller hyttepappa, han ikke hyttepappa lenger. Han en enslig ung mann på utsiden, et eller annet sted mellom liv og død. Og det nøkkelen til fasismen, og nøkkelen også til kommunismen, altså sovjetkommunismen, eller revolusjon. Slik at denne skapningen, en som las Jünger veldig grundig, og de utveksler bøker, var en ung østerriksk korporal til Adolf Hitler. Og det, du kan si at det siste forsøket på å redde demokratiene redde staten I Tyskland, var det såkalte Hartburgerfront 1931, der veteranen, du hadde enorme svære sånne krigsveteranorganisasjoner I Tyskland, og feltmarskal gamle Hindenburg skulle liksom mobilisere. Du kan si at veteranen uten hva det heter for noe posttraumatisk stresssyndrom, han helt avgjørende for en sekulær konservatisme. Altså, den nevnte Jünger, han gjorde også undersøkelser av hvordan det var Napoleons gamle soldater. Brumlebassen som sitter I landsbyen og litt glad I glasset, og forteller historier om den gangen han var med keiseren I de store felttogene. Men han har ikke posttraumatisk stresssyndrom. Han kommer I mellomkrigstiden og blir fascist,
Og han kommer igjen i etter Vietnam i USA. Da blir du hippie og drug addict, ikke sant? Slik at, for da det ikke veien tilbake til å bli hyttepappaen som har vært i krigen. Den brøt sammen i, allerede i Første verdenskrig. Du har sagt flere ganger nå, da blir du fascist. Hva legger du da i at man blir fascist, egentlig? Det er litt overdrevet, men la oss si at du er en... La oss si at fellesnevneren både får være det jeg kaller for her nå fascist, eller være kommunist i den leninistiske forstanden. Det er at du ikke tror på lov og rett og sannhet. Du tror bare på din egen indre eksistensielle sannheten. Du er en slags kriger i ditt eget liv og i samfunnet, på en måte. En ekstrem vigilante? Ja, en slags eventyrer, en slags... Men du kan... Altså, denne eventyrerfyrpersonen som oppstod i mellomkrigstiden, han kan gå til venstre, han kan slutte seg til revolusjonen i Lenin, eller han kan gå til høyre. Det spiller egentlig ikke noen stor rolle. Han kan melde seg til hvilken som helst slags frigjøring, så han kan være partisan på spansk borgerkrigen, han kan være overalt, ikke sant? Han er basically en eventyrer som ikke bryr seg så mye om hverken sin egen død eller andres død. Motsatt av å være hyttepappa, da. Jeg tenker liksom på motivasjonen for å dra ut som bli soldat, da, for, før i tiden, og dette her er jo, jeg tenker på det at mannsrollen til det, når det er ting i samfunnet, eller ting rundt deg i lokalsamfunnet, den familie eller nasjonen, at det er bruk for deg som mann, så føler du at livet kan være verdt å leve, at du har et formål, du har noe å bidra med. Det tror jeg er sånn innebygd i oss, utrolig viktig, helt fra stammenivå, at hvis vi ikke har noe å bidra med inni stammen, så er det sånn, ok, hva gjør vi egentlig her? Mm. Så er det her, ta før Første verdenskrig, ta alle kriger opp igjennom, liksom, helt fra vikingtiden opp til nå, og kanskje før det. Mannen blir kalt inn til å delta, eller stille opp som soldat i krig. Du skal være med ut i krig, du skal beskytte kongen og nasjonen. Ja, ja, gjør det uten å blunke. Nå er det bruk for meg, dette er det jeg skal gjøre. Men fra den globale mannen som vet hvor Kina ligger, han vet historie, han vet hvor svær og meningsløs verden er. Mm. Det er mye vanskeligere for meg anno 2024, enn meg 1856, og skulle gå i krig, fordi med alt jeg vet, så føles det så utrolig meningsløst å kaste vekk livet mitt på noe jeg bare vet er... Altså, du har ikke lyst til å dø for at når Bois Lehn skal bli norsk. Det er det ingen egentlig som i dag mentalt er i stand til, på en måte, å tenke seg en gang. Det blir patetisk og latterlig og på alle mulige måter, ikke sant? Men er det bare så tydeligere gjennom historien at du slåss for en konge og noen grenser og et kulturhistorie, mens nå så vet jeg ikke helt hva jeg egentlig slåss for og hvem jeg slåss for. Er det noe der? Ja, altså, du kan jo... Det er to modeller her, ikke sant? Altså, jeg må da huske at verneplikten som oppstod etter den franske revolusjonen, altså, det er en ganske ny ting. Og det er bare noen få eksempler du har, det at nesten vanlige menn går i krigen, og så vender de tilbake igjen som normale menn igjen. Mm. Dette er jo patriotismen. Altså, og dette, de var jo ekstremt opptatt av å finne denne patrioten på 1700-1800-tallet, når de liksom leste de antikke skriftene og sånn, ikke sant? Men krigeren som slutter seg til en krigsherre, eller som er en slags gangsterkriminell, partisanlignende type, eller martyr, religiøs martyr, det er helt andre typer menn. Så jeg er helt enig med, altså, det er et eller annet med at som norsk samfunnsborger, så kan du jo naturligvis tenke at, men er det ikke, altså i 1814 når de lagde denne grunnloven og alt dette, så tenkte du at du måtte noe i alle fall eie noe, gar eller hva det nå var for noe, for å kunne ha et patriotisk sinnelag. Sånn? Altså, du kan ikke være patriot som NAV-klient.
Altså det helt meningsløst, sant? Du kan altså du kan ikke dø for NAV. Men hva legger du du skriver jo en del om patriotisme. Det har snakket vi med Asle Tøy og sånt og det sånn hva er patriotisme og hva skiller det fra for eksempel nasjonalisme? Tenker du? Nei, det er ikke noe klart skille der. Jeg kan tenke meg at den opprinnelige patriotismen er jo at du føler en helt opplagt forutsetning er at du må faktisk ha vært delvis en vinner på kjønnsmarkedet og eiendoms- eller det økonomiske markedet. Uten så kan du ikke være patriot. Du kan ikke være patriot, som jeg sa, som kanselert, på en måte, sant? En patriot er noe som har noe, som har noe å tape. Ja, ja, ja. Okay. Og hele den mest klassiske teksten for demokratiet som vi kjenner i historien, det er jo Perikles gravtale fra Aten, altså krigen fra 400 før Kristus. Hva handler den talen om? Jo, det er jo faktisk sorgen. Disse tappre atenerne, som hadde gått i døden, som hadde falt. Altså det, det er faktisk en gravtale som er demokratiets tale. Mm. Og da er hele poenget til Perikles er at disse visste hva de hadde å tape. Så det er, mens disse gærne spartanerne de slåss mot, for de spilte jo ikke døden noen rolle, men disse atenerne hadde et så godt liv som frie. Mm. Og så likevel så offrer de det. Og det er hele greia. Du kan nesten ikke tenke deg et demokratisk ideologi uten denne sorgtunge at vi har noe å miste. Du må, ja, ok, da koker det litt ned til noe her. Du må ha en veldig sterk personlig, eksistensiell følelse at du har noe å miste. Ja. Ja, nå nærmer vi oss. Nå nærmer vi oss noe her. Ja. Mens kan vi si at det høres at patriotismebegrepet rommer mer. Mm. At patriotisme kan være nasjonalisme, men nasjonalisme er ikke nødvendigvis patriotisme, for nasjonalisme kan vel også handle vel så mye om ideen av å beskytte nasjonen, eller kulturen, eller... Nasjonalisme kan være nesten hva som helst. Ja. Altså, mange tror jo for eksempel at, og det var jo det at for eksempel Hitler var en tysk nasjonalpatriot, ja. Og lenge så var jo hans suksess avhengig av at han var en revisjon av Versailles-traktaten, så han var liksom denne tyske nasjonale patrioten. Men så var han egentlig aldri det, fordi at han var det første homeless som har kommet til makten i verdenshistorien. Det er jo postkortmaleren fra Meldemannstrasse i Wien, Hamsuns sultfigur, som egentlig, men han later som han er patriot, og nasjonalpatriot veldig lenge, men egentlig har han aldri vært det. Så, sant? Altså han, og da er så like at 2. verdenskrig fra og med 1941 når du også får holocaust og du får den globale dimensjonen av 2. verdenskrig så er jo han en slags fantasimessig rasekriger hinsides alt som ligner på statsgrenser og nasjonsgrenser og hva det nå skulle være egentlig. Så, og det samme gjelder de russiske bolsjevikene. De er også delvis russere på en måte, men så blir de plutselig noe helt annet. Stalin er en kaukasisk gangster, klansmann, som fordi han sikkert hatet bønder, så kunne han ta knekken på de russiske bøndene. Altså, så. Slik at det er en type... hverken Hitler, Stalin, Lenin er nasjonalister eller patrioter. Apropos Stalin, han var jo ekstremt karismatisk type. Ikke karismatisk i den vanlige betydningen av stortaler. I motsetning til Hitler så var jo Stalin en lesehest og en flink fyr som las veldig mye. Og prøvde, han Robert Greene skriver jo mye om Stalin, og det sånt, da, han mener jo at det helt opp til et visst punkt kommer til lederskap, og at paranoiaen begynner ut for fullt, så er han en veldig høflig mann. Han behandler folk altså godt, han tar rommet, og han har en evne til at folk ikke får nok av han. At det han gir dem, det er en pluss minus ta, gi og ta hele tiden. Så folk blir helt forelsket og nesten bizarrt opptatt av å bli likt av Stalin, til han da etter hvert begynner å komme
i en mye mer paranoid fase at han får helt, altså de skal vi si, underliggende sadistiske trekkene han har kommer ut i full blomst. Ja, gangsteren for Kaukasus på en måte. Ja, altså, du kommer ikke i en lederposisjon uten å forføre deg ditt. Det liksom på en måte, det vel det som mye hans Robert Greene poeng, at du, hvis du den gale narsissist typen som er ja, hva var det ordet vi brukte her i sted, så kommer du ikke til makt, du kommer ikke i posisjon til å gjøre noe med det, med mindre du har forføriske sider til å få folk med deg til den ondskapen blomstrer når du først er i posisjon. Ja, ja, det er jo, den eldste kritikken av den franske revolusjonen er jo beskyldningen av satanisme. Ok. Sant? Apropos QAnon nå, ikke sant? Du kan si at, så kulturradikalismen er jo satanisk da. Altså du skal... Hva mener du med det? Altså det er jo, dette var jo også noe de ble veldig opp, altså Marx hadde jo, Marx fjerde kategori, nå skal jeg ikke gå inn i noen forelesninger, men det er jo det han kalte for filleproletariatet, lumpenproletariat, altså det, som ikke arbeidere, det er mannen med absintglasset i den mørkeste bulen så sitter og skriver på sitt store, grensesprengende verk, ikke sant? Ja. Det er Hamsuns sultfigur igjen. Og dette er egentlig revolusjonens subjekt, da, på en måte. Altså, det er ikke arbeideren med maskinene og dette her. Det er slik at det er denne blandingen, som du nevnte, ondskap og forførerevne, er helt, helt essensielt for å skjønne noe som helst av de 20 årene. Og det er en slags, og det er faktisk, du må gå inn da og gjøre deg selv til en hellig mann, på en måte. Og det var jo det, altså Montefiore, som har skrevet denne boken om Jerusalem nå, som veldig populær, han skrev også en bok om den unge Stalin, han brukte 10 år på å utforske disse ukjente sidene, denne forhistorien i Georgia. Og det passer veldig godt med det bildet her. At han er både kriminell gangster, men han er også en slags religiøs asket. Så du må ha kombinasjonen av forførerevne, askese, altså lean and mean, som vi snakket om, tynn. Ja. Du må være tynn. Erotoman, tynn mann, for å være den virkelige føreren i det 20. århundre. Så det er en, du må over, og det kan godt hende at sensitive kvinner skjønner når de har en slik, altså Moxnes gjorde jo bare brilletyveri da, ikke sant? Men han er så tynn, han har noe av, det er helt opplagt at hans, men det stopper liksom, altså der Stalin, der gjorde bankran, ikke sant, så stopper Moxnes med brillen på Gardermoen, ikke sant? så han blir jo tatt ned av den norske historien da, og slik at det, og kanskje redde han, ikke sant? Hvis det var en Stalin i han, så ble han på en måte et kasus i psykiatrien da, i stedet. Jeg har jo ment lenge at Mimmer burde ta ansvar overfor eget parti og sin egen politiske karriere for den slags skyld, og så bare gå for å bli partileder. Mm. Jeg mener bare, bare ikke det at han er godt likt, men at han er respektert tverrpolitisk. Hvis jeg hadde vært Rødt, medlem av partiet Rødt, så hadde jeg jo tenkt sånn, hva i alle dager skal kunne få Rødt til nye høyder? Det må jo være nettopp en sånn person. Mimir er interessant av veldig mange grunner. Jeg vil si at Mimir har skjønt mer av det norske samfunnet enn i alle fall meg, og nesten alle jeg kjenner. Mimir forstår Norge i dag. Han er en av de dyktigste politikermanipulatorene vi har, på en måte. Altså, hva mener du politikermanipulator? Nei, altså han forstår, altså han er ikke... Han er egentlig en ganske sånn intellektuelt anlagt type, men han legger seg på et helt sånn perfekt folkelig nivå, og så er han litt sånn moralist på akkurat riktig måte, og så har han det greiene med at
altså han angriper på en måte makta på en effektiv måte da, med å ta sin uføretrygda mor som eksempel for eksempel eller slike ting. Men synes du det drøyt at han bruker moren sin som stadig som en referansepunkt? Nei, ikke det helt tatt. Jeg tror det rent sånn didaktisk pedagogisk så det faktisk det eneste som mulig. For sånn litt sånn overordnet at det jo helt absurd og det helt tullet og alt dette her og urettferdig og alt det der. Det fungerer ikke, det blir for abstrakt, det blir for bla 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 bla, ikke sant? I stedet så bruker han liksom sin egen mor, og det funker som bare pokker han, ikke sant? Han er kanskje Norges dyktigste politiker for tiden. Og ikke linjen min? Jeg har ikke sett Mimir i bare overkropp, men... Han er til og med så ymter han fram på at han er kanskje litt for glad i øl og ikke trener, ikke sant? Ja, ja. Moxnes, vet du, er linen min. Ja. Du ser det med en gang. Så. Han er på sats. To ganger uka. Ja, det er interessant. Lars Bonheim var jo ordentlig bamse. Han var jo også sånn... Jeg var også politisk interessert i den fasen, men jeg husker jo han som en svært karismatisk... og en god politiker å ha i sirkuset. Ja, også en dyktig demokratisk politiker i den norske på en måte, rammene. Da. Det er helt opplagt, helt enig. Ja. Mimir er det samme, vil jeg si. Altså, han forstår på en måte hvordan dette her samfunnet fungerer, og hvordan folk er og sånn. Ja. Men vi er inne på Stalin og det her med det karismatiske. Du må ha forføreriske evne, og du må kjenne mennesker og vite hvordan manipulere dem, sånn, hvis du nevnte Stalin. Men hva med Putin? Altså, jeg får ikke en, med det lille jeg har skjønt av Russland, Putin, og snakket med folk som kan det, jeg får ikke noen stalinistiske vibber av Putin på samme måte som gale andre historiske verdensledere. Det er noe annet med han. Altså, men karismaen er på en måte ondskap, grunnleggende sett, og må være det. Altså fordi at de 20. århundres diktatorer, som var helt annerledes enn for eksempel Napoleon, som satt på Sankt Helena og lurte døtrene til den engelske guvernøren i kortspill og skrev på sine memoarer og lagde lovbøker, han var jo revolusjonens mann og trodde på fornuft og opplysning og alt mulig sånne ting. Du må gjøre deg selv til en levende Gud. Altså, du må tenke at du er et sted ingen andre mennesker er. Om du da har i utgangspunktet var det å sitte med absintglasset i den mørkeste bulen et eller annet sted, eller å male postkort i Meldemannstrasse i Wien. Men du må ha dette uendelig fjerne blikket som gjør at det menneskelige ikke går inn på deg på en måte. Og der ligger det et enormt karismatisk, forførerisk potensiale. Dette er jo som alle sektledere, eller alle som har erfaringer fra sekter og religiøse sekter, sier at sekter tiltrekker seg to typer. De veldig gode, og de veldig onde. Ikke sant? Det står aldri feil. Ikke sant? Altså, du får de beste av de beste, og de ondeste av de onde. Altså, jeg tror det faktisk er skrevet for svære forskningsoppgave om dette her, altså fenomenet. Ja, sånn. Det som Anders Lange veldig treffende sa en gang om Fremskrittspartiets veldig tidlig fase, det er mye rart som kommer hvis du henger ut en fjøslykt om kvelden. Ja. Og det er også et veldig godt bilde som illustrerer akkurat det jeg sier nå, altså, som Anders Lange der, at det er en slags madness som vil melde seg til tjeneste. Et eller annet måte. Den kommer i mange ulike forkledninger, men du må være, altså for å være en karismatisk forfører, så må du på en måte ha en umenneskelighet i deg. Du må være linen min i enda en potens, på en måte. Hvis du er... Men så kan du si at du kan være... Hyttepappaen kan jo ha karisma som farsfigur, da. Det er jo en måte, men jeg tror på en måte at det også
också Einar Gerhardsen må være ond på en måte. Altså, du må ha evne til en ondskap for å være effektiv politiker. Kan du ikke si Jens Stoltenberg, kan du se på at mannen har kapasitet til å ta vanskelige onde beslutninger, holdt jeg på å si? Ja, Jens Stoltenberg jo fascinerende. Altså, jeg tror jeg har møtt han eneste gang I levende livet på Kunstnernes Hus, og Jeg kjente jo søsteren hans, Camilla Stoltenberg, vi satt I Bragepriskomiteen, tror jeg, en gang for 1000 år siden, eller noe sånt. Mm-hmm. Veldig hyggelige folk, veldig lett å like, sant? Men det at de så lett å like, jo også et tegn, da. Sant? Altså, for det, legg merke til sånn Jens, ikke sant? Han har noe sånn veldig sånn gutteaktig, og du får en følelse av at han egentlig ikke har så mange søvnløse netter. En mann. Mm. Jeg tror ikke Jens har søvnløse netter. Du sier noe der. Han kan også liksom riste tingene litt av seg. Life happens, death happens. Ikke sant? Men, Gahr Støre har søvnløse netter. Gahr Støre veldig lik biskopen I Fanny og Alexander. Bergmans store film, Epos. Altså han en, jeg tenker meg Støre som at han vandrer rundt I, og disse, det derfor jeg aldri kunne tenkt meg å bodde I disse vestkantvillaene på Slemdal, eller sånt, for jeg innbilder meg sånne typer som, det minner meg en av mine gode venner. Jeg tror at I dette her Scrooge-perspektivet da, så disse konstant, uavhengig av strømprisen, så disse konstant under oppvarmet. Da. Så det kaldt. Det kaldt I de store stuene. Da. Så du vil, jeg helt sikker på, jeg villig til å teste det når som helst, at det hjemme hos Støre, så det ikke for varmt oppvarming. Altså det du, og du føler at du kanskje må ta på deg en ekstra genser, eller noe sånt. Og det greia, ikke sant? For du skal ut I marka, ikke sant? Du skal ut I marka og snakke om de store filosofiske, livsfilosofiske. Så jeg ser for meg Støre og kone, prestekone hans, at de har sånne lange filosofiske om livet og meningen, og de vandrer rundt I Nordmarka eller noe sånt, da, og så inn I disse kalde, svære stuene på et eller annet sånt. Så det et veldig religiøst, asketisk preg for Støre. Han en veldig religiøs mann. Ekstremt religiøs mann. I den forstand at? I den forstand at han gjør seg selv til et... Altså han bærer på en måte det norske folks skyld. Altså han lider for oss alle sammen. Åja, du tenker at han gjør det gjennom den tøffe perioden som han har... Ja, det lidelse. Han martyren, på en måte. Altså, han henger på dette Nordmarka-korset. Altså, han er en... Det så mye alvor. Men så kan du få også mistanke om at Støre skjønner galskapen. For han en smart fyr. Ja. Opplagt veldig smart fyr. Og sympatisk fyr. Jeg tror han en veldig sympatisk fyr, egentlig. Samtidig så tror jeg at han forstår... latterlig I sin egen rolle. Så du kan av og til få mistanke om, men du ser det sånn, at han faller litt ut av rollen sin, på en måte, eller at han på en måte nesten ikke kan la være å undertrykke en eller annen flir eller et eller annet ironisk kommentar eller noe sånt. Altså at han har lyst til å tulle med situasjonen. Men han kan ikke. Sant? Alle rådgiver, alt. Han kan ikke si noe tull. Sant? Han må holde seg I dette prestemanuset da, som han pålagt. Hvordan funker dette her linen min? Ja, han jo tynn som bare pokker. Ja, han blir jo bare tynnere og tynnere. Altså, de jo så tynne. Jeg så bilder, tror jeg, av Støre. Altså, Erna jo da... Ernas revolusjon må jo være det motsatte av linen min, da. Ja, men hva linen min ideen? Hvis vi tar kvinner, da, så hadde vi jo på et tidspunkt der tre ministre som var ganske svære. Ja, nei, det kjempeinteressant. Altså, det kanskje opprøret, da, at de det motsatte av... Jeg tror det var fotografen et sånt bilde av Støre og et par... Hvem var det?
par av disse her, og de ser nesten anorektiske ut, ikke sant? Altså, de er så tynne. For det er liksom disse markamilene som skal liksom da vise gjennom. Det som Kjetil Rollen er, sant? Han er jo lean and mean. Sant? Tynn, han kan ikke bli tynn nok. Sant? Det er sånn Iggy Pop-ideal. Men så har du Erna, da. Så er det bare sukker og kake. Så hennes demokratiske kapital er at hun ikke er tynn. Hennes demokratiske kapital er at hun ikke er tynn. Ja. Ja. For da er det tilbake til den sunne narsissist, at da vet vi at hun ikke er selvopptatt. Mm. Tror du det? Ja, hun utsletter mistanken som du kan ha med den tynne mannen, Støre Stoltenberg, at de egentlig er onde. Mens Erna må, Erna kan aldri bli slank. Altså det vil være, da vil hun ødelegge hele sin politiske kapital. Ja, det har vært veldig underlig, og det er sånn der, jeg synes det er underlig å se folk, offentlige personer, bli tynne, som du har sett egentlig har vært litt sånn småtjukke gjennom hele livet, og så plutselig begynner de å gå ned i vekt, så ser de nesten litt syke ut, for du er vant med å se de tjukk. Ja. Hva har du sett det? Ja, nei, også, jeg tror det er også en sånn, du kan også se folk som har, sånn som han Ove Vanebo, som er sånn FRP- eller advokat-type. Han har vært her masse. Ja, han var jo ganske, jeg tror han hadde litt sånn fedme-problem, eller nei, problem. Men nå har liksom, FRP er jo egentlig bare en sånn klasse-greie da. Altså, søstrene Jensen som opplevde det så traumatisk at faren deres gikk konkurs i denne butikken en lang gang. Og så er det ikke måte på hvor vellykka de er blitt da. Sånn, hun er enig med venninne og røkke og så er det liksom... Så nå er de blitt rike da. Så nå er det liksom familiefadesen. Så jeg tror veldig mange FRP-ere, bortsett fra noen veldig få, sånn som Fridtjof Frank Gundersen i sin tid, og kanskje Carl I. Hagen selv og noen til, som var ideologiske FRP-ere, altså som intellektuelle, høyre radikalere på en måte. De aller fleste er liksom det Jensen, altså de småborgere som har lyst til å være høyre folk, men så føler de at de var kanskje ikke kvalifiserte til å være høyre folk, fordi faen hadde gått konkurs med butikken, ikke sant? Men så blir de så rike og så vellykka og sånn. Så Vanebog, så blir ja, gud, nå har han blitt tynn, ikke sant? Ja. Når han har blitt forretningsadvokat, så har han blitt tynn. Men FRP-en er liksom litt ujålete høyre type, liksom, litt konservativ, men er ikke så opptatt av bestikk, asjetter og adresse, som kanskje høyre personer? Ja, og det er det som gjør, det er deres styrke og svakhet. Helt opplagt. Ja. Det finnes ikke noe intellektuell høyre radikalisme i Norge. Bortsett fra noen helt sånne enkeltstående gjerninger da, sant, gjennom, sant, men slik at det er jo denne klassemaskinen da, og dette har jo en del intelligente folk både i Arbeiderpartiet, altså i establishment skjønt. Mm. Så vi gir dem noen direktørtitler og later som at de er liksom stuerene da. Ja, så er de så lojale og så med, og så det er det grønne skiftet, og det er ikke måte på, sånn, da blir de, oi, oi, oi. Så jeg tror den norske staten er rigget, apropos NRK som vi snakker om, den er rigget for å ta ut eksistenser, individer, som ikke går på den der da. Ja, det er som kanskje de mest selvtenkende og mest individuelle og de mest fritenkende som ikke nødvendigvis har lyst til å henge seg på partiprogrammet eller til visjonene til NRK, som har lyst til å være en del av det, men representere seg selv, de blir i større og større grad silt ut. Høyeste grad. Nei, det er jeg helt enig med deg. Altså, det er veldig vanskelig å være liksom denne, å komme ut ifra som en sånn fritenkende, jeg tror det er kanskje det mest provoserende og vanskelige rollen du kan ha i Norge i dag. Ja. Faktisk. Jeg vil si en av de nyeste bekjentskapene mine, Chase Alexander Jordahl, er en av de mest lovende typene jeg har sett som
faktisk fortsatt på den gode siden av politikken da, i Senterpartiet, som en eksponent for egne ideer, egne statements og tanker og utrolig forfriskende og ikke opphengt i altså med en gang, det der jeg mister det, som er et tips til alle unge politikerspirer der ute, med en gang noen sier til meg, vi i Fyllinpartiet, vi i Senterpartiet mener det, da har du mistet meg. Og da tror du har mistet veldig mye mennesker, folk også på veien, så det er oppskriften på å bli en kjedelig generisk politiker, som du kanskje får en fylkes... kanskje en fylkespolitiker en eller annen gang, men du vil aldri greie å utrette de store tingene, tror jeg da, for at du strømlinjeformer deg selv. Ja, nei, det tror jeg også er sånn... Det er også svakheten til en type som Trond Giske, tror jeg, at han blir for mye av det old school og systemet til slutt. Han burde egentlig vært mye mer trumpiansk for å komme tilbake igjen. Altså, det blir virkelig bare sånn gått rett til kjernen av problemet, og bare sånn, vet du hva, jeg skal ta over Arbeiderpartiet, jeg skal få det på rett kjør, ferdig med det. Han burde snakket om dypstaten som har lurt Arbeiderpartiet. Han burde gått helt der, altså. Det er spennende. Altså, det er også rart at dette med dypstater, altså er så veldig kontroversielt å si. Altså, på 50-tallet så skrev jo en av de fremste norske historikerne, Edvard Bull, toppmennenes partnerskap, kalte han det, i Arbeiderpartistaten på 60-tallet, altså eller etter krigen. For det er jo helt opplagt at dette er jo også min gamle venn eller uvenn eller Rune Slagstad som sier altså at de ivrigste, mest radikale politikerne i Norge i dag er jo ikke folkevalgte. Det er jo sykehusdirektører, og det er Statnett og Statkraft. Og, ja, ja. Så det er jo de som er de virkelig radikale politikerne i Norge i dag. Det er faktisk nesten sånn at disse stakkars folkevalgte som får så mye kjeft og juling for alt mulig bitter, det små og sånne korrupsjonslignende et eller annet latterlig greier da, de er jo faktisk nå skal jeg si noe bra om norske politikere, altså det er jo kanskje de sunneste korrektive, det er ikke de som sitter, altså de er jo sendt ut nemlig som lobbyister for direktører i Statkraft og Statnett og overalt, ikke sant? Ja. Så det derfor jeg hadde liksom litt sånn trup, og særlig dette siste angrepet som eksminister Morten Moe gjorde mot denne presten i Stavanger, da, som er noen miljø- og klimaminister. Ja. Det er derfor det var så litt så herlig å se når han slapp seg løs og ble liksom den ladejalen han egentlig er. Da. Ja, ja, ja. Jeg tror veldig man kan kjenne seg inn i det å være inn i en rolle, i en drakt, og typisk kan si hvis du er statsråd eller minister, hvor mye det hindrer ditt naturlige jeg og dine egne meninger, at du går inn i en sånn offentlig tjenesteroll, at du må begrense deg selv hele tiden i lys av den rollen du er i. Kanskje man ikke burde gjort det, kanskje Ola Borten Moe ville vært en enda bedre minister hvis han faktisk hadde vært den han er og vist det som statsråd. Og liksom bare sånn, for jeg tror veldig mange statsråder er redd for nettopp den biten at hvis de er for mye seg selv eller for mye plump og ikke den forventningen av hva en statsråd skal være, så får de kanskje mer trøbbel og fortere sparken. Men kanskje det motsatte hadde vært utrolig forfriskende. Dette er jo ondskapens frigjørende karisma. Vi snakker... Støre kunne også blomstret opp som noe helt annet hvis han plutselig bare ga faen. Nettopp. Og var seg selv og bare sa, nei, dette dritten her gidder jeg ikke lenger. Tenk deg Støre, gi faen. Altså, forfriskende tanke. Og bare høre han med hans intellekt faktisk bare snakke uten manus, uten noe ansvar på skuldrene sine, og bare sånn, dette er det vi skal gjøre. Det er spennende. Nei, men og det er derfor de har redusert seg selv til lobbyister for politikere som ikke vi kjenner, som er alle disse direktørene og lederne, eller Gud vet hva det er for noe. Ja. Og det er jo så enormt mange av de. Og her er jo, dette har jo også en kjønnsdimensjon, da, fordi at det er jo alle disse flinke, alle disse skoleflinke jentene da, som sitter i alle disse her
Så jeg og en del andre, vi jo liksom mer sånne forvaltningsobjekt vi da, nesten som sånne laboratorierotter, for at de ser vi må forhindre at de blir helt gærne og gjør skade disse her da, men kanskje hvis vi manipulerer litt sånn eller sånn, så men det å være, ja, nei, eller så må du være hyttepappa, men prisen for å være hyttepappa, Sagen, hva han er den andre? Tore Sagen? Den førsyndenes Antonsen. Så prisen er jo da intellektuell lobotomi, og det orker jeg ikke. Jeg kan aldri bli Tore Sagen. Steinar Sagen, ja. Han vil snakke om, tror jeg. Men vi var inne på Carl I. Hagen her. Hvor god var Carl I. Hagen på høyden? Det mange andre som har bedre greier på dette enn meg, men jeg tror Carl I. Hagen var en ekte radikaler i sin ungdom. At han var ikke, det var ikke pappaen som hadde butikk, som hadde gått konkurs, og hvis jeg blir voksen, så kanskje en dag kan jeg bli medlem av Høyre, sant? Jeg tror han var en ekte ideologisk, faktisk en intellektuell kritiker av det sene sosialdemokratiet i Norge. Jeg tror det. Jeg tror han var veldig god, faktisk. Men jeg tror han også var veldig alene og hadde ikke noe særlig. Altså, jeg husker en sånn scene der Lars Roar Langslett var invitert på avisen Klassekampen sitt jubileumsfest, det er kanskje 10 år siden, eller jeg husker ikke akkurat når. Og det, kunststykket, disse gamle, Gilbert-aktige, Mats Gilbert er jo på en måte den sanne sjela i dette her da. Aslak Nore er jo veldig opptatt av dette her fenomenet. Men, de fikk det jo til å bli sånn, jeg kjente jo godt Francis Sejersted også i mange år, at de ble liksom disse her, du ser det enda i dag, så blir liksom disse her, disse gutta på høyresiden, de blir sånn, det er akkurat som i skolegården på ungdomsskolen. De tøffe gutta er kommunist Mats Gilbert, ikke sant? Og så har du Langslett og Sejersted som står der ute, de er litt sånne skoleflinke, blæserkledde gutter da. Men skal de få lov til å bli med oss der på forspill eller nachspiel, sant? Ja, kanskje. Og så blir Langslett så smigret at han må føle at han må liksom betale for at han har fått lov til å bli med de kule gutta på fest da. Og at norsk høyreside har vært sånn da. Altså, du ser det enda, du ser jo denne logikken fungerer den dag i dag. At det ser FRP, han Simen Velle, han vel nesten sertifisert som sånn lett, han har litt utdanning, ikke han? Ja, litt utdanning, han er liksom litt sånn stueregn da, på en måte. Okay. Og noen til der på høyre, så kan disse veldig skoleflinke jentene som da styrer liksom den radikal-liberale, sånn, så sier at ja, disse litt rølpete gutta kan få bli med da, men prisen er jo at det er vi som har det moralske overtaket og det intellektuelle overtaket egentlig da, så kan de være litt sånne gutten på bakeste benk som er litt rølpete da. Interessant. Så det tenker du er høyere? Det er rollen Simen Velle i FRPU har da, på en måte. Tror du han kommer til å komme langt opp i voksenpolitikken, eller? Jeg vet for lite om han. Sånn, dette er jo en generasjon, 3 generasjoner bak meg, eller noe sånt. Jeg ser ikke borti fra at han kan utvikle en interessant posisjon fra den kanten. Men jeg tror likevel at det er helt forbløffende hvor stabilt dette kulturradikale, venstreliberale, marxistisk, nymarxistiske, hva du skal kalle det, hegemoniet er i Norge da, eller i sånne samfunn som vi lever i. Altså det er en vanvittig, altså denne makten som har vært så hypet og noe voldsomt, ikke sant? Jeg så sånn tilfeldig her på Kunstnernes Hus, disse skuespillerne, og de så så små ut.
kropp, altså det slår meg vi har snakket mye om kropper, ikke sant, men det er litt det samme som de lager disse krigsfilmene, så får de på en måte ikke en hipster fra Grunneløkka til å se ut som en SS-soldat i 1942. Altså det er et eller annet i kropp. Det er noe som strider mot, og det samme gjelder jagge meg Reiulf Steen. For jeg så et tilfeldig bilde. Reiulf Steen, han ser jo ut som en høy macho latino forfører type, med pipe, ikke sant? En skikkelig, en mann du har lyst til å være på fest med, ikke sant? Og så ser du han, han skal spille Reiulf Steen, så sitter altså det er noe, det minner meg, hele denne makta-greien minner meg om liksom som noe som jeg leser fra Georg Johannesen-biografien, at det barnebarna underholdt når de tømt tre flasker rødvin på det søndeled, og så spilles teater for sine besteforeldre. Det er litt sånn makt, altså barnebarna spiller besteforeldrenes ting for besteforeldrene som feirer da embedsmannsstatens gjenkomst gjennom Gro, på en måte. Så det er noe veldig sånn, det er noe veldig privat. Makta er ikke for meg, ikke sant? Jeg skjønner ingenting av det der, den serien. Men det er en slags terapeutisk ting som foregår i et lite miljø da, av mediekommentatorer og politikere. Så foreldre, og deres foreldre, tror jeg. Men hva tenker du den serien da? Er en historiefortelling av, med og for venstresiden, eller? Ja, venstresiden i da veldig utvia mening her. Vi snakker ikke om en marxistisk venstreside her. Vi snakker om en kulturradikal venstreside, først og fremst, som det egentlig har. Det har aldri vært noe sterk marxistisk venstreside i Norge. Men ja, det tror jeg nok. Altså at det er en... Det er de rene og de ranke og de gode da, på en måte. Men det står noe på spill. For at det er svært statsapparat her, hvor alle de goodies som følger med alle disse stillingene og alle disse her. Det er mye mellomledere her, ikke sant? Og det er mye her som... Så det er jo et regime vi snakker om. Vi snakker om et regime. Og jeg tror at du snakker med i dag folk som jobber i NHO, så sier jo de at det er nesten ikke noe forskjell på klima, altså woke-mentalitet i NHO, eller altså alt det er blitt en veldig samkjør her, tror jeg, faktisk. Det er mange som sier det, det er ikke bare jeg som sier det. Ja, det må du utdype, det woke-aspektet innenfor, for det virker som at det der, fra utsiden sett, fra min side, sånn der, at det woke-aspektet er blitt veldig popularisert, og folk skjønner mer hva det er, og at i det sivile liv, så virker det som at det er en ting som på en måte kanskje er litt på vei tilbake som folk er veldig bevisst på, men innenfor bedrifter så virker det sånn, innenfor næringsliv og innad i organisasjoner, spesielt innenfor det statlige, så tror jeg det her er fortsatt en sånn, du er bundet på hender og føtter, og det er veldig lite til for du skal ryke ut av, ja, av institusjoner. Det er helt påfallende, og det er litt som det jeg sa litt for lenge siden her, at det er en, det er på en måte kanskje den liberale, altså statens siste utopi i lag med LBHT og Pride og grønne skifte. For dette er først og fremst symbolpolitiske markører for en slags sen vestliggjøring. Da. Det var derfor hun i Barentssekretariatet, trumfkortet til slutt når jeg satt og snakket med henne, var Barents Pride. Altså når russere går i Pride-tog, da må vel det kalle krigen være over. Ikke sant? Og det er noe veldig sånn, hvorfor det? Jo, fordi at det er dette Pride og LBHT og det grønne skiftet og alt dette her, er en, det skal jo da konstituere et intellektuelt overtak. Og det er nok det som er det viktigste med både det grønne skiftet og woke og alt sammen. At, er det ikke et moralsk overtak, mer enn et intellektuelt? Ja, både moralsk og intellektuelt overtak, men som er... Men hva er det intellektuelle i det, humaniora? Ja, i grønne skiftet er jo det siste. Det liksom, jo, ja. Jo, ja, med ja. Liksom denne vitenskapen og alle disse rapportene og sånn, alt det der, ikke sant? Ja. Og så skal da delen av det bli da det moralske. Mm. Altså skal du nekte folk å leve ut sin kjærlighet, eller skal du nekte folk hvis de føler seg som et annet kjønn, skal du, og så videre, og så videre, og så videre, og så videre, ikke sant?
Så det er den gamle borgerlige fusjonen av vitenskap og moral, da. Det er jo så enkelt som det. Mm. Den siste, kanskje versjonen vi får, når russerne kommer nå, bølge med stridsvogn og vi må til front. Du er jo ung nok til at du kan bli kalt til fronten, ikke det? Jeg har jo vært, jeg vet ikke, jeg 42, altså hva var det... kan man bli man kalt inn gjennomsnittsalderen i Ukraina er jo, det offrer jo bevisst menn nesten i min alder da. Ja. For å spare de unge mennene nei det, ja, det var så det blir jo en ny postapokalyptisk after us verden der etterpå da. Og da er det jo ikke vitt, da er det vel ikke woke lenger da, eller? tror du, hva tenker du om krigsfaren når vi kommer til NATO-land og Norge, og du har liksom tilbake til boka di da, så type, hva tanker gjør du med frihetens grense? Hva? Jeg tror dessverre ikke vi lenger er i stand til å utkjempe en eksistensiell krig. Hva legger du i det? Alle vestens kriger til nå har vært kolonikriger. Altså, hvis du tenker kanonbåtene på 1800-tallet, distanse, høy teknologi, minimale tap. Mm. Det er bare noen få år siden vi syntes det var et nasjonalt traume når fire norske menn gikk på en bilbombe i Afghanistan, ikke sant? Ja. Tenk hvor uvirkelig det ser ut akkurat nå, når 100.000 faller i Donetsk. Altså, det er... Da må jo denne, liksom denne, altså vår patriotisme i Vesteuropa, det er jo nesten ulovlig å si, men den døde i 1940. Fasismen seiret jo i Europa, Vesteuropa i 1940. Fordi Frankrike, ikke Norge som viktig er, det er Frankrike som viktig er. Mm. Og da var det en fransk historiker, som heter Marc Bloch, som var jødisk fransk historiker, han ble dessverre skutt av tyskerne allerede i 1944. Han skrev en bitteliten bok, så heter Det underlige nederlaget i 1940. Franskmennene og til og med belgierne hadde slåss som løver i Første verdenskrig. Og så kollapset det plutselig i 1940. Og det tok lang tid før en mann som i 1939 til Phony War 1940 til... Så, det er jo USA da, som kommer inn på banen fra 1941. Og det er jo dette som har vært Spielberg, det har man sagt inn til Steven Spielberg, sine store Band of Brothers, Pacific, nå Masters of the Air på Apple Plus, ikke sant? Og den der Saving Private Ryan. Saving Private Ryan. Mm. Han har jo sagt at han, det synes jeg var veldig interessant, når Steven Spielberg sier at han har lyst til å utforske mentaliteten til The Great Generation, altså de som nedkjempet fascismen i 1945. Altså nesten sånn mentalitetshistorisk, arkeologisk eksperiment som man utfører i film, i filmsettet der. Mm. Og det er fordi at det er mulig at, fordi at vi må da tilbake til The Great Generation, skal vi ta en ny omgang, for i 1940 tapte vi. Det samme greiene er jo, dette er også veldig kontroversielt å si om Norge 9. april og 1940, ikke sant? Så alle sånne offisielle forklaringer er jo alt dette med postgang, bla bla, altså alle logistiske grunnene til at forsvaret var så dårlig. Mm. Men egentlig så er det som Marc Bloch og det franske nederlaget, vi hadde ikke egentlig viljen til en sånn ordentlig patriotisme. En sånn eksistensiell krig i 1940. Huh. Det er den grufulle sannheten. Og dette er ikke skrevet, sant? Altså, dette er ikke skrevet i norsk krigshistorie. Altså, at det var et mentalt, psykologisk underskudd av vilje til en eksistensiell patriotisk krig i Norge. Så kan du si at dette er med gutter på skauen, og alt dette her kommer da sent, og så videre og sånt, men så Europa, så det er, og hvis du da forlenger litt av det spørsmålet, svar på det spørsmålet du stilte, er at hele etterkrigstiden så har jo for eksempel anti-NATO vært symbolsaken for både venstresiden og del av det sosialliberale borgerskapet, da, kan du si. Veldig sant. Og nå får en jo kanskje oppfylt
sin gamle drøm om at USA-imperialismen tar slutt, eller at USA trekker seg ut av Europa. Og står da Europa, EU, klar med en ny sånn 1914-aktig sånn, fedrelandskrig? I doubt it. Altså, jeg tviler mye på at vi er... Slik at denne lange, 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 lange kritikken og dekonstruksjonen av imperialisme og Apostig Larsson sine kamprad fascister og så videre, dette har vi jo drevet på med i tiår etter tiår etter tiår. Så har vi fått på da, det grønne skiftet, LBHT og alt dette her. Men på et eller annet punkt her, så må jo da homsebaren utstyre seg med atomvåpen. Sånn. Så, altså denne lange, radikale frigjøring, integrasjonsreisen må da tørne 180 grader og bli til patriotisme. Homsebar med atomvåpen. Og det er litt flåsete sagt, men det er slags alvor. Altså, da må offere, så offere, det har vært kvinner, det har vært alle mulige grupper som har vært offer da. De må jo på et eller annet punkt møte Russland da, i uniform. Mm. Skal dette fungere? Eller så kan den jo bare fortsette og fortsette og fortsette og fortsette. Og du har jo allerede, du kjenner sikkert den der serien Wire, altså den amerikanen ja. Og så videre. Og sånt. Altså sånne byd, jeg tror det Martin Krasnik i Vikenavisen, også, så, altså du har bydeler allerede i Vesten som er sånn, der du har droger, gangster og islamisme og klan som styrer volden og gatene, og så har du tolererte subkulturer i liksom de samme bydelene. Og de ser nok så like ut disse bydelene, Kreuzberg i Berlin, sant? Oversprøyta med graffiti, du har de samme type kaféene, der det er alle disse... litt sånne pjes av tatoverte, ensomme menneskene sitter, og så har du liksom da gangsterne som styrer drug traffic i gatene, sant? Det er Wire, han har jo laget jo sesong etter sesong etter sesong om dette. Snabba Cash i Sverige, en nyere serie som tar det samme grepet. Det kan jo hende at vi havner der da, så vi kan jo tenke oss at å miste Ukraina nå, tenk deg hva slags propagandistisk effekt det vil ha den aldrende Biden i Kiev i fjor, og et Ukraina som er erobret av Russland. Tenk, du tør ikke tenke tanken en gang. Altså hva slags effekt det har symbolpolitisk. Å se denne aldrende, nesten demente amerikanske presidenten som står og sier at vi stand by you as long as it takes. Og fytt i helvete altså. Mm. At det der er for det er det mye som tyder på at det går i den retningen at Ukraina taper, Trump kommer til makten, hva skjer med NATO? Ja, og det Anne Applebaum, som jeg har stor sansen for, som skriver mye bra i Atlantic og sånt, hun sa noe veldig klokt bare for et årstid siden, at jeg glem jussen i dette her. Det er nok at den øverste krigsherren, les amerikanske presidenten, sår tvil om paragraf 5. Ja. Det er nok det. Ja. Og du kan tenke i verktøykassa til russerne, så er helt sikkert et verktøy som er lett å bruke, en liten sånn dings, en liten dings i verktøykassa, er okkupasjonen av Svalbard. Ja. Den kommer de til helt sikkert til å teste ut om et par år. Jeg tror det. Ja, ja, helt sikkert. De kommer til å lage, for den koster lite. Det vil være en sånn perfekt case. Test case, altså en stresstest på NATO. Ja. Det har de tenkt, vet du. De vet akkurat hvordan de skal gjøre dette her. Mm. Og disse normer. Ja. Nei, det kommer til å skje inn par år, det. Kanskje ett år. Par år. Ja, det er sprøtt å tenke på. Det er aldri, er det altså noe, tror du, myndigheter og forsvaret... Jeg tror nok at det er de som har til jobb og tenker på sånne alvorlige ting innen de forsvarer og slik, helt sikkert tenker gjennom dette her. Men jeg tror dessverre at de ikke har noe effektive motgrep. De vet at det kommer til å skje. For dette vil være mindre kostnad med dette for Russland enn mye annet de kan gjøre. Det vil være nesten den perfekte stresstest. Ja. Okkupasjonen av Svalbard. Fordi at da
For det, det ikke sånn ordentlig norsk suverenitet heller, ikke sant, over Svalbard. Det jo bare denne gamle, altså, ja. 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 Og sånn, slik at det vil være et mye mer attraktivt mål enn Baltikum. Og til og med Georgia. Ja. Faktisk. Eller Transnistria i Moldova. Ja. Da, den kjører de jo nå, da. Men neste, vil jeg tippe, er Svalbard. Og jeg er så heldigvis så for gammel til å forsvare Svalbard. tror du da NATO og Norge kommer til å tørre å yte noe motstand da, rett og slett for at ting skal eskalere? Altså, eller at man, det blir jo en utrolig vanskelig beslutning. Skal man da bare gi den bort, holde fred, og så videre? Eller, er ikke det mye spørsmål her også, at er Putin bare ute etter rettferdiggjøring av Ukraina-områdene, eller vil han noe mer? For liksom, det er jo også et veldig interessant dimensjon som ble tydeligere og tydeligere på denne reisen, denne boken min etter hvert da, fordi at til å begynne med så var jo dette her liksom den der merkelig tekniske special operation, spesial operasjon, ikke sant? Mm. Og sånt. Men nå snakker jo Putin helt i sånne apokalyptiske termer om krigen mot Vesten, vår evige fiende og den multipolare verden, og nå er han der. Og dette ligner jo, altså, Russland må ha, revolusjonen i 1917, så var det jo også slik, når de hvite Polen, så er det veldig viktig, sånn høyre-radikale myte, det siste store kavalerislaget i Europa sto vi jo ved Vistula i 1920, når de stoppet, den polske adelen stoppet, på en måte, kavaleriet stoppet det røde armé. For at Trotskij og Lenin, skulle jo, altså revolusjonen, Russland skulle jo vinne, måtte jo vinne revolusjonen i vest. Og nå skjer det samme igjen. Altså at på en måte at dette nye, fra special operation da, til dette nye, så kommer Tucker, så kommer jagge meg Tucker Carlson til Moskva, ikke sant? Altså hvis det var kommunistene, de intellektuelle i Paris, de skulle vinne i 1917, så skal de vinne Tucker Carlson og MAGA i 2024. Slik at det er blitt plutselig, er det vår krig da? Det er litt av perspektivet jeg har i boka mi også, at dette handler om oss. Det er en krig, altså det er, ja, det er en militær konflikt som kan ligne på gamle greier om krigene med Bøyslen på 1600- og 1700-tallet og alle mulige. Det som kalles for kabinettskriger blant historikere, da. Altså, der regjeringen kriger om slike provinser og sånne ting. Så er det plutselig blitt en verdensrevolusjonær dimensjon lagt inn i dette her, som ikke, antagelig ikke var der for Putin og hans kleptokratiske gangstervelde i Kreml fra starten av i det hele tatt. Mm. Men så plutselig begynner da denne underjordiske dialogen med den ytre høyre siden i vest. Og ingen skjønner jo Trump-fenomenet i Norge, egentlig. Det er jo, vi snakket her om Fremskrittspartiet i sted, ikke sant? Og vi snakket om... Men Trumps radikalisme er totalt misforstått og undervurdert i Norge. Han vil faktisk gjøre, altså for jeg har lest, altså jeg kan ganske mye om Weimar-republikken og mellomkrigstiden og sånne ting. Altså, å knekke rettsvesenet, og så si at I don't care om det dømmer meg, som Trump faktisk, at Trump kjører en helt radikal, tenk hvor viktig jussen har vært. Altså, du kan gå tilbake til Alexis Tocquevilles demokrati i Amerika i 1840-årene. Hva er det han fremhever? Jo, advokatens rolle, jussens rolle i dette nye, fantastiske demokratiet i verden. Så var verdenshistorisk noe helt nytt, ukjent den gangen, så han undersøkte. Og hva er det Trump nå angriper? Jussen. Han sier at det domstolsavgjør ikke betyr noe. Og det er så utfattelig radikalt, og det er det så, altså jeg kan ganske mye om Carl Schmitt og Weimar-republikken og dette, og det å knekke den autoriteten som ligger i lova er helt nøkkelen. For knekker du den, da kan alt skje.
Da, vil, da kunne du jo tenke deg at en situasjon der denne her fikk vel mange, en vanvittig bot nå i New York, en sånn sivil rettsak i New York, ikke sant? Med forbud mot forretningsdrift og så videre. Da er vi jo helt over i det russiske. Så tenkte jeg at han kommer til makten igjen da, og kan bare liksom annullere noe som faktisk er en sivil rettslig økonomisk domstolsavgjørelse. Da er vi over til disse her, se på biografiene til kompisene til Putin, ikke sant? Det er fengsel. Til og med Abramovic begynte som gateselger. Han har fortid som drev på med noen gatekjøkken eller noe rare, merkelig. Altså det er veldig obskure eksistenser som har blitt helt sånn rike på en måte som vi ikke fatter engang sånn, på disse her gangstermåtene da. Det ligner jo egentlig på narkokartellen i Colombia. Altså, der har du den amerikanske motsvaret til dette her, på en måte. Mm. Og du kan jo tenke deg en situasjon der det plutselig, hvis Trump-regimen kan oppheve lover på den måten, i Amerika, så var definert som lovas demokratiske heimland. Det vil være en verdenshistorisk radikalitet som vi ikke har sett noen eksempler på før. Det er... Da er vi i et 1933-skisma i Amerika. Men kan, liksom, kan den amerikanske presidenten overkjøre kongressen på typ NATO-spørsmål? Altså, de juridiske sidene der kan jeg ikke, men som jeg slutter meg til det som Anne Applebaum sier at den NATO, mange, altså hvis du går inn på hjemmesiden til NATO, så ser du hardware, ikke sant? Fly og stridsvogner og skip og alt dette her. Men NATO er i veldig stor grad et psykologisk fenomen. Det var jo derfor, sant? Altså det var jo finlandiseringen, det skriver jeg litt om i boka også, altså det er det amerikanerne var redde for var jo at fredsbevegelsene som var enorme på 1980-tallet og som de grønne partiene kom ut av, det var jo derfor de grønne kom ifra i Tyskland og sånn, var tungt infiltrert av KGB og Stasi. Og det har jo, det kommer mange nyere studier som har vist, stemte. Slik at det som liksom var da CIA-konspirasjonen, sant, som mange på venstresiden i Norge, og det stemte ganske, egentlig ganske godt da. Og hvis det er noen historikere som har kalt det for det atlantiske mystikken, altså den finnes jo kanskje enda mellom Storbritannia og USA, apropos det i Adenbukten nå, eller Houthiene, der går jo, det er utenfor NATO, britten og amerikanerne gjør noen felles ting der. Men vi mister jo, altså det var jo amerikanerne fra 1917 til 1949, eller med Marshallhjelp og NATO, opprettelsen av NATO, som arvet suvereniteten til Europa, og de europeiske stormaktene mister jo koloniimperiene sine, bare på noen 10-15 år etter 1945. Altså, og da snakker vi ikke om småtterier, altså. Det er virkelig svære imperier. De hadde både Frankrike og Storbritannia, og til og med lille Belgia, Portugal, og så videre, ikke sant? Alt borte. Og så står du da med dette her EU. EU da liksom skal ta opp, plutselig engasjere seg i en krig med Russland igjen, som om vi var i 1914. Det eneste grunnen til at de tyske arbeiderbevegelsene, som var Europas sterkeste arbeiderbevegelse i 1914, at de fikk med på krigskreditten i Riksdagen i det berømte vedtaket i 1914, det var jo fordi at selv sosialistene var enige at Tsar-Russland var verre enn det verste. Autokratiet, det russiske åket, det var en verdig sak. Slik at da fikk du hele det Europas best organiserte og største arbeiderbevegelse med på krigen.
Så da må vi få en repetisjon på krigskreditten i riksdagen i 1914 da. At Europas nye folk går til krig mot det tsaristiske, autokratiske tredje Roma åket i Moskva på nytt. Dessverre tviler jeg på at det vil skje. Jeg tror det er mye større sannsynlighet for at du får, vi er tilbake til London Grad. Kjenner du uttrykket? London Grad. Altså det er jo de ville, hemningsløse 90-tallet når de russiske oligarkene kom til London. Mm. Abramovich, Chelsea, sant? Og mingla med vestlig finanskapitalisme og politikere, for du har også det rare, så vi ikke kjenner, det kommer sikkert bøker om dette i fremtiden, disse amerikanske presidentsønnene, Ukraina, Russland, altså Hunter Biden i Ukraina, Bush, noen av disse Bush-sønnene, tror jeg også i går, som har tydeligvis har vennskapsforhold til russiske oligarker, og det har foregått noen ting der som vi enda ikke kjenner. Det er jo et helt James Bond-aktig univers, dette her. Slik at, du kan jo da tenke, jeg tviler ikke et sekund på at en god del av Brussel-eliten og den tyske og franske eliten vil tilbake til London-grad. Mingle, eller vi kan kalle det, bruke et annet uttrykk, Nord Stream 2. Ja. Er det sånn der, kan det her sammenlignes litt med da, jeg husker han der, Dan Carlin snakker mye om før Første verdenskrig, 1800-tallet, hvordan da med de royale, at man gifta bort på kryss tvers i Europa med prinsesser og kronprinsesser og prinser, sånn at det, mye diplomati gikk gjennom kongefamiliene før Første verdenskrig. Men oligarker og milliardærer er blitt de nye royale diplomatikanalene. Det er en veldig, veldig godt bilde. Jeg tror du har helt rett. Jeg er enig. Jeg tror at for dette er en veldig gammel og lang historie, akkurat som den russiske adelen etter Napoleons fall i Paris i 1815 og så videre. Sant? Du har en demokratisk linje i europeisk historie, men du har også denne andre, den royale hovedstads, den dansende linjen i europeisk historie og politikk. Altså, det ble jo brukt, ikke sant, litt sånn fraktfullt om Wienerkongressen og sånn. Dansingen og diplomatiet og de lukkede rom og festene og ekteskap og samrøre og gud vet hva, ikke sant? Og business. Slik at, nei, jeg tror det er kanskje det mest sannsynlige scenariet. Det er ikke, men Ukraina vil da etterlate seg den største seieren Putin vil vinne i denne krigen, eller Moskva, vil være det vestlige hykleriet, eller det vestlige moralske overtaket. Mm. Så vil da lide et uerstattelig nederlag. Da vil arven fra 1945, apropos parallellen Gaza nå, og den holocaust-kapitalen, ikke sant, som Israel muligens nå, også utenfor en veldig kynisk kalkyle, muligens fra Hamas, at nå ødelegger vi jødenes offer kort, for en gang for alle, for nå er de selv, nå skal det liksom de, ja, vi trenger ikke snakke masse om det, men noe lignende kan komme til å skje hos oss nå, at det moralske, demokratisk, liberale menneskerettighetsovertaket går tapt. Mm. For det har jo også, dere er like korrupte som oss, og hvis vi ikke har lenger denne, du kan jo si at dette er jo den, du kan jo si at vår siste forsvarslinje er den unge moralske harme, unge moralske, velutdannede vestlige kvinnen. Hun er vår siste skanse. Om vi vil eller ikke, så er hun det. Men er ikke sånn, tenker altså, Russland tar deler av Ukraina, la oss si for hele Ukraina da, altså det ene jeg tenker, hva er det har Russland virkelig planer om å ta norske kysten, Baltikum, Georgia, Moldova, hva skal de der, altså hvor lenge skal de holde på det, og er det da bare et evig ekspanderingsspill til Russland ikke greier å
forsyne seg selv med nok ressurser alt det på å si. Og så det andre, vil ikke dette her med industrien til Frankrike, Tyskland, Polen, Sverige, vil jo si at det laget helsikes en krigsmobilisering med den, skal vi si, krigsarven som Europa bærer på. Altså at vi, på det tidspunkt hvor Russland virkelig skal ekspandere og pushe NATO lenger tilbake, så vil Europa være såpass godt rustet uten USA til og med? Nei, altså det virkelig store paradokset her er at når muren faller i 1989, og denne vestlige liberalismen ble gjenført i en slags uvirkelig letthet i øst, til og med gamle sovjetrepublikker som i Baltikum, så var jo det først og fremst en slags psykologisk... Alle skjønte jo, det var så lett. Og det er jo derfor Thorvald Stoltenberg, når han åpnet Barents, eller startet Barentsregion, altså i Kirkenes i 1993, og erklærte hele 20. århundre for en historisk parentes, så var det jo fordi at hvis det var liksom å fryse i tomme butikker uten varer, eller være en utdannet mann eller kvinne som hadde lyst til å dra til Roma eller Disneyland, eller hva det nå skulle være for noe, og få lov til å skrive hva du vil, så var dette så utrolig forståelig. Altså hvis vestliggjøringen handlet om å oppheve dette på et systemnivå, så den seieren var så lettkjøpt. Den var så utrolig forståelig og lettkjøpt veldig lenge. Ja. Veldig, veldig lenge. Men så plutselig så blir det omvendt igjen. At dette så var en slags sånn psykolog. Altså la oss si at murens fall og NATOs ekspansjon var en psykologisk seier i første omgang. Så kanskje det er en gæren mastermind i Kreml som sier at nå tar vi en psykologisk revansje med å ødelegge Vestens det som var deres psykologiske seier. For vi kan fylle varehusene, og hvis vi fyller varehusene, og hvis ikke du plager gangsterveldet, så kan du til og med skrive rare, merkelige romaner og lage filmer og underligge eller ha podcast som Wolfgang V, ikke sant? Ja, altså, det er sikkert mulig å være Wolfgang V i Kreml også, på en måte. Så du må passe deg, det er noen ting du liksom ikke må nevne og sånn da. Men sånn var det jo under Hitler-Tyskland også. Det er jo den gamle teorien om dobbeltstaten. På den måten så var jo fascismen fullstendig overlegen kommunismen. Fordi at det var ikke et ambisjon om å drive altså herje og plage vanlige folk. Nei. Og sånn sett så kan du si at vi nå er tilbake dit da. Det du sa med Russland, jeg tror 90-tallet er det viktige forståelsesvinduet her. Jeg tror ikke en øyeblikk på at Russland har noen ambisjoner om å erobre. Altså dette gamle skrekkbildet med endeløse strids... Altså sånn som offensiven fra 44, som Bagrion-offensiven i 44, sommeren 44. Endeløse rekker med stridsvogner og soldater som roper «Hurra, Stalino! Hurra, Stalino!» som bare bølger over kornåkerne i Polen og vestover. Det kommer ikke til å skje. Det er ikke noe vits i. Men de vil knekke oss det moralske overtaket, og så vil de være i London-grad. De vil ha de flotte ferieleilighetene. De vil ha luksusjåtene sine i Nice og Cannes og ferieleilighetene i Italia og sånn. Ja. Og så er det jo kanskje sympatiske, kule folk som en del vestlige... Ja, litt sånn glanihilister av Boris Johnson-typen, kanskje. Boris Johnson er jo interessant her. Du kunne tenke at han er jo like gammel som meg, en glanihilist som... Men brittene har dypt... Det er jo derfor russerne hater britt. Du ser det i retorikken også fra Putin nå. Altså, brittene er farligere enn amerikanerne. Ok. Og antagelig så er brittene... tungt involvert i disse suksessene i Svarte Havet med sjødroner og slike ting. Ah. For dette kan brittene, og nordmenn. Det er nordmenn også antagelig som er involvert der. For brittene har jo kjempet mot Russland helt tilbake til 1800-tallet, som en sånn fra Krimkrigen og fra imperiene i øst og alt det der. Mm.
Så nei, Russland trenger ikke erobre Baltikum. De trenger ikke gjøre... De kan bare være, akkurat som i disse bydelene jeg snakket om i sted, de realiserte islamofascistiske utopiene. Gangsterne ruler i gatene, og så kan du sitte med LBHT-friheten din i kjelleren på Grunnerøkka. Sant? Så det funker fint, det. Men hva tenker du sånn vår egen politiske prioriteringer, hva vi burde gjøre? Altså for det blir sånn helt opplagt i tiden vi lever i at hvis man kunne nesten slått politisk mynt på det, tenker jeg da, og det er veldig, veldig enkelt å kommunisere at de tre tingene vi må sørge for nå, at vi gjør fyller NATO-rollen vår med disse 2%-ene. Disse 2%-ene. Vi må ha et forsvarsavfall dekker disse funksjonene, og vi må ha nok mat, vi må ha selvforsyning. Mm. Vi må øke selvforsyningsgraden, men vi kan ikke belage oss på å importere mat hvis alt bare blokkeres ned. Men jeg stiller et veldig stort spørsmålstegn ved om det er en sånn type patriotisme eller en mental beredskap for dette her hos oss. Jeg tror finnene kanskje er nærmere, men det neste scenarioet som er garantert kommer til å skje er okkupasjonen av Svalbard. Ja. Og da tror jeg vi snakker om en tidshorisont på kanskje ja, noen få år. Det blir vanskelig for Norge, altså. Ja, den blir en veldig vanskelig nøtt. Og dessverre, det blir ikke noen kjernefysisk Ragnarok på grunn av Longyearbyen i Svalbard. Nei. Ikke tale om. Det kommer til å bli en enorm outrage, litt akkurat det samme som i Ukraina. Det vi kan risikere nå, er at vi får nye Ukraina-nederlag, nesten som en sånn her domino-brikke-aktig psykologisk effekt. Mm. Slik at Svalbard vil bli et mikro-Ukraina. Voldsom støtte, og ja, selvsagt skal vi trø til her og støtte vårt mat. Og så... Vi vil ikke presse... Ja, hva vil da det norske forsvaret... Vil den engasjere Russland militært med Svalbard? Ja. Det var også den karen som sa, vil man true russerne inn i et hjørne? Jeg husker ikke helt det. Altså, sånn, hvor mye skal man... Når skal man... Hvor skal man sette ned foten da? Er Svalbard... Er det expendable? Dessverre så vil jeg tro at i London og Washington så er Svalbard expendable. Ja. Og det hjelper, det vil jo da i så fall bare være en trist markering fra det norske, for vi får kanskje med oss finner, altså la oss si at det blir en slags marine militær showdown da, på en måte, med litt... Ja, Norge med sine kompetente styrker kan til og med vinne noen, gjøre noen militære, litt spektakulære ting da. Ja. Det ser jeg ikke bort ifra. At vi kan påføre russerne tap og sånt. Mm. Men vi kan jo ikke føre en krig om Svalbard. En eksistensiell forsvarskrig om Svalbard. Men vi kan naturligvis gjøre noen spektakulære, ridderlige, nesten sånne ridderaktige framstøt og stunts da. Mm. Det kommer helt sikkert å gjøre. Ja, det tror jeg. Ja. Så er det sånn den der eskaleringsfaren nå, ikke sant? Det er nesten som en tennisball. Jo høyere farten får, jo like mye fart får den tilbake fra motstanderen. Kommer det da en invasjon av Finnmark? Går de da inn i kysten? Altså... Nei, for jeg tror et sånt gangst, altså dette kleptokratiske, nihilistiske, nye Russland, er ikke uten videre, altså de må ha fengselsfugler, de kan fore dødsmaskinene med, på en måte. Altså jeg tror ikke det er noen, jeg tror ikke de har den, det er ikke den røde armé som ruller over Vistula i 1920 eller 1944 i bakgrunnen. Det er ikke dette Russland vi er opp mot nå. Det er ikke et massivt, jeg tror det vil være et mye mer, det vil være omtrent, altså vi ser konturene av en ny verdensorden, både med narkokartellene i Sør-Amerika, men også Hamas på Gaza, eller IS før det, altså en slags blanding av
partisan, gangster, stater, som er pragmatiske på den måten, at de at ikke de går til denne storskala, altså disse enorme røde armer som ruller vestover, det vil jo være et slags drømmescenario for gamle vest, altså vår Vesteuropa, da er vi, sant, da, sant, tre dager så er de russiske stridsvognene her, og så videre, det er massevis av tid til å, nei, det er ikke en sånn type, det er også noe som foregår mye mer inni hodene på våre, oss, altså, hva har du å tape? Hva har du, det kan jo gå til. Vi kan jo være, tillate oss å være så spekulative at i en sånn ny kleptokratisk gangstervelde, så kan det jo være også mange muligheter. Og det er ikke sånn at, russerne vil plage meg og deg, eller at dette... Men det vestlige moralske overtaket er tapt. Ja. Men det er jo... Tenk, hvis man gir Putin det, og Russland det de vil ha, så vel uttalt det her, de regionene og de delene, og det stabilisering, det nazifiseringen av Ukraina og så videre, hva da? Altså, kan Vesten også greie å kapitulere og gi bort litt Ukraina som en seier for typ nå er det, Nå har vi stoppet russerne, at begge sider har en suksesshistorie å vise til, at, da sånn, at russerne kanskje stopper der. Det er jo flere som har vært inne på akkurat den typen analyser, og da har de jo ofte brukt Korea som eksempel. At du fryser en ikke fredsavt, du fryser en frontlinje i nesten 170 år, sant? Ja. Men det er like mange som påstår det motsatte, at det er ikke en koreansk løsning, ikke mulig her. Men du kan si at altså, det er noe med at en kaster opp historiske linjer i dette, altså ta Kaliningrad, Königsberg, som er den lille fliken mellom. En russisk i dag er en russisk militærbase i Østersjøen, ved Østersjøen, ikke ved Polen, og er det ikke mellom Polen og Litauen? Ja, Polen og Litauen. Ja. Mange nordmenn er nok ikke klar over at Königsberg, vi feirer jo 300-årsdagen for Kant, Immanuel Kant, filosofen som kommer fra Königsberg i disse dager, var en tysk by i 700 år. Ja. Det tror jeg. Altså, det er omtrent som om Trondheim skulle blitt en russisk militærbase. Du ikke hadde nordmenn eller trønder, nordtrønder eller trønder hadde tilgang til i 70 år, ikke sant? Og at det bare var Dora, altså de ubåtbunkerne som var liksom malen for det nye Trondheim med et russisk navn. Du kan jo tenke deg hva slags traumatisk erfaring det ville vært, ikke sant? Og det at Tyskland etter 1991, når de regulerte folkerettslig grensen til Polen og den Neisse-linjen og sånn, det var jo en sånn tenner gnisslende, vel, nok er nok. Vi må bare gi opp dette her revansjistiske, altså at vi har vært der så lenge, og dere har vært så lenge, og, for vi har sett at hvor mange godsvogner med døende kvinner og barn som har blitt sendt att og fram i vinterstid, for tyskerne ble også deportert av polakkene, faktisk. Det er jo også lite kjent i Norge i dag. Altså, deportert fra altså de østprøysiske delene av det som i dag Polen, i godsvogner, som jødene ble transportert til utryddelsesleirene. Ble transportert tilbake igjen til? Ja, til vestover. Mm. Også fra Praha, eller Tjekkia. Ja. Så det var takk for sist, ikke sant? Og det å sette en sluttstrek for dette var jo hele EU-prosjektet. Og som ble da krona i 1991 med Sovjetunionens oppløsning, ikke sant? Og da kom også grenseavtalens formalisering. Det er veldig, altså vår moderne, eller EUs moderne identitet er jo ikke vekk
vekke de døde til livet igjen. Mm. Det en helt grunnleggende del av den moderne vestlige, er jo at de holder de døde på avstand. Så ikke de kommer som spøkelser på høylys dag, og ramler inn på kafébordene som blodige, og som sånne zombier, ikke sant? Mm. Og det er jo det som nå skjer. Og det var jo det jeg så. Altså denne aktive fortrengningen, du ser stille fosforregnet i Bakhmut på mobilen din, men du sitter med feriemodus i Budapest. Så. Ja, det underlig. Altså, for det, du var jo i Ukraina, vi kan jo avslutte litt med det da. Du var i Lviv, skriver litt om det i boken her, Frihetens grense. Mm. Når var det, og hvordan var det å være der? Altså, jeg kom etter hvert, jeg hadde en ganske sånn åpen agenda for hele reisen, prosjektet, så men jeg fant ut at jeg måtte ta en tur innenfor Ukraina. Altså, jeg begynner jo boken når jeg beskriver disse sorgløse unge guttene og jentene som på vei til verneplikten sin i Høybuktmoen i Finnmark, når jeg på Gardermoen. Men de grimme, slitne mennene i uniform jeg møter på jernbanestasjonen i Lviv, de lyser av død, altså. Det er akkurat som dødens gulgrønne fosforglans ut av ansiktene. Altså, det er en uhygge. Og så står jeg jo dagen etterpå på denne berømte kirsebærvin, det er jo en sånn lokal spesialitet da, kirsebærvin fra Lviv, Lemberg i Lviv. Og med den uniformkledde mannen, unge, hipsteraktige studenten, som tar med seg en liten eldre kar, som er, han kaller for helten fra Bakhmut, og som viser seg, han kan ikke engelsk, så han viser seg på mobilen da, Wagner, ser han Wagner, så peker han på masse bilder av døde soldater og masse greier. Og så ule luftvernsirenene når vi står der. Og da, i første omgang så får jeg jo denne, det er en sånn klassisk sånn Ernst Jünger på hotelltak i Paris i 1944, og så er de amerikanske bombeflyene med burgunder og jordbær, og skriver, det er en sånn berømt klisjé, og som er blitt tolket, ja, ja. Så jeg får denne Ernst Jünger på taket i Paris med burgunder og jordbær, med kirsebærvin i Lviv og luftvern med en gang. Sånn, så jeg er liksom sånn plutselig havner jeg litt sånn Hemingway-modus. Jeg er liksom sånn, litt sånn tøffing som er i nærheten av der det skjer. Ikke sant? Mm. Men den tar jo ganske fort slutt. Og når han, sjåføren, så kjører meg til grensen av Slovakia, viser meg bildene av familien og sånn, og så viser han plutselig bildene av kameratene sine, så sier han bare, de er alle sammen døde. Og der skjønner du at dette her handler om at vanlige mennesker blir drevet i filler av granater og kuler og alt som er. Mm. Så jeg kommer ut av den burgunder, jordbær, til han. Så jeg har vært i kontakt, kan du si, med krigen. På et mitt veldig sånn amatøraktig og beskjedende nivå. Da. Jeg vil ikke påkalle meg en sånn krigsreporterstatus. Altså. Men var det vanskelig å komme seg inn, eller? Nei, ikke i det hele tatt. Fra Polen til... Det var rett og slett bare å ta toget. Yes. Så jeg tok nattoget, senere så fant jeg ut at jeg kjørte gjennom det gamle generalguvernementet til Hans Frank. Det er alle utrydningsleirene ligger ved siden av. Altså, det ga en nattogsreis, en sånn ekstra dimensjon. Ja, fordi at det gamle, altså Polen ble jo, for de som ikke er klar over det, Polen ble liksom flyttet vestover etter 2. verdenskrig. Slik at det Polen som ble okkupert av Sovjetunionen og Tyskland i 1939-40, det lå mye lenger øst, og en mye større del av det som i dag er Ukraina. Så den reisen fra Warszawa til Lviv, det var egentlig, det er jo nesten det klassiske gamle Polene. Ja, så det dekket altså Hviterussland og Litauen og helt bakka da? Ja, stor del av Litauen og Hviterussland og Ukraina, ja. Faktisk. For grensen i dette området her har jo vært flyttet at og frem, at og frem, at og frem hele tiden, ikke sant? Mm.
Du, nå har vi snakket i 3 timer. Har vi det? Ja. Eller du har snakket i 3 timer, kan jeg vel riktig si. Men vi har så vidt vært innom boka, så jeg har jo en liten idé da, som vi kunne diskutert litt her etterpå. Men nei, jeg tenker der, vi har vært igjennom ganske mye her nå. Jeg tror vi kan sette et semikolon. Ja. Jeg har jo veldig lyst til å prate mer, ja. Nei, altså, du vet, altså, jeg må jo si at jeg bare er lite trent i dette formatet, da. Og naturligvis har jeg vært veldig springende og hatt mange løse tråder i alle retninger her. Så, ja. Jeg tror du har kledd dette formatet bedre enn de aller, aller fleste som har vært inne på podcasten her. Jeg tror mange har sittet klistret og hørt 3 timer strakt her nå. Hei til dere, og hyggelig at dere har hengt med hele veien. Så dette, hvis dette var det, liksom, type, en av de første podcast-opplevelser, så har det stått til, i hvert fall for min egen del, stor begeistring. Det var veldig hyggelig å høre fra deg. For alle dere som har hørt på meg, så håper jeg at dere har hatt litt glede av det. Ja, ja det er jeg helt sikker på. Og vi har touchet innom, vil jeg si. Vi har bare skrapt lett på overflaten av ting du har skrevet om i boka Frihetens grense, hvor du da, for å arrestere meg, så jeg tar feil her, men du har brukt 3 måneder da til å reise fra Kirkenes til helt til Tbilisi i Georgia til slutt. Helt til Georgia, og avslutter med kapittel i Oslo. Det er vel kanskje litt sånn ettertanke kapittel. Ja. Så fra Kirkenes til Tbilisi, 3 måneders reise, bok som er ute med nå i bokhandelen. Ja. Frihetens grense, en reise langs NATOs nye frontlinje. Anbefaler alle å sjekke ut, så vi håper at den her gjør det godt. Er den ute, eller? Ja. Har du gjort det? Har du fått noe? Nei, altså, jeg fikk en veldig fin anmeldelse i Aftenposten av Preben Jordahl, som er jo en veldig dreven litteraturanmelder. Ja, så bra. Så, og for de som har følt oss på denne reisen her i podcasten, så vil jeg også skjønne at det er også en reise i historien og en refleksjon om hvem vi er og en generasjonserfaring. Så det er en blanding av veldig mange ting som jeg har prøvd å sette sammen i et essayistisk format. Jeg kan minne litt om bøkene til Asle Tøyelø, som også er ute og reiser og skriver, altså et liksom reisebrevaktig, og er veldig ute i felten, snakker med mennesker, og med et historisk tilbakeblikk på alt fra filosofer, historikere, krigsveteraner, politikere, og så videre. Veldig god sammenligning, og ja, det er en egen sjanger dette her, og dette er en sånn bok, altså som er... Så det er historie, møter, steder, og prøvd i alle fall å skrevet i en, ja, kan du si, en romanaktig underholdende stil, da. Slik at det er ikke en sånn, ja. Så jeg prøver å ta med meg vandringsmenn og kvinner på en reise gjennom Europa for å kikke og se på ting, tenke tanker om oss selv og historien og hva vi ser og alt mulig, egentlig. Intellektuell loffing? Ja, det er faktisk et godt uttrykk. Ja, ikke sant? Men du, tusen takk for praten og hjertelig velkommen tilbake når som helst. Ja. Så må vi huske en ting som vi holdt på å glemme her nå. Vi har jo, dette blir jo veldig absurd avslutning på episoden, men podcasten er sponset av bokseprodusenten Comfyballs, så du skal få med boksershorts på vei ut. Så da har du litt rent undertøy til hjemturen. For lean and mean, man. Ja, det er boksere for lean and mean. Så her må du bare inn i drakten til en lean og mean bokser. Så jeg blir ond av den bokseren, altså? Ja, det er godt mulig at du faktisk blir. Det er boksere for onde mennesker.